Du vet det heter ikke quasi-science, det heter bro-science nå, vet du. Bro-science, ja, det er sant. Det er jo på en måte, hva kaller man da, hvis man inne på alle disse feltene her, sånn der, med de interesseområdene du har? Alternativ. Alternativ, ja, det er sånn store overskriften. Det er store overskriften. Men det er sånn, The fringe. Blir folk veldig nysgjerrig da, eller blir det sånn liksom todelt at alle leger og alle med høy utdanning var sånn, ok, vi har en sånn, nå med alle andre, fortell mer da. Ja, det er jo godt beskrevet det egentlig. Jeg vil si, noen er veldig åpne for nye innfallsvinkler og ideer de ikke har hørt før, og andre er mer etablerte kanskje i sitt verdensbilde. Men hva begynte du med? Vi skal snakke om mange forskjellige ting i dag, men det er, liksom, hva var liksom rundt alternativ og... skal vi si mystiske, det ikke definerbare, de tingene vi ikke vet om oss selv og univers og alt mulig sånt. Altså hvor, er det noe startpunkt eller noe sånt? Ja, egentlig så jeg var jeg bare veldig interessert i naturfag og naturvitenskap siden jeg var, fra jeg var liten av. Altid vært en veldig sånn søkende person. Bare kjøm ikke den da litt høyere nærmere hvis du vil, så må dra den til det. Ja. Så... ja, jeg var liksom alltid interessert i det, og jeg hadde jo også da, ja, nei, jeg var rett og slett en dragning mot astronomi og ja. Helvis, det er jo dinosaurer ikke, og alt det der. Ikke astrologi? Nei, ikke astrologi. Ikke da. Ja, men astrologi, det er liksom noe som mangler i den alternative pakka helt, for liksom der har jeg prøvd liksom å finne få noen til å forklare meg hva astrologi er, så ja, det er en her. Vi kan komme inn på det etter hvert. Ja, jeg har lyst til det. For jeg tenker sånn at det er sånn at hvis noe fortsatt eksisterer, så har jeg alltid sånn, det eksisterer for en eller annen grunn, ikke nødvendigvis for at det liksom er sant, eller det er noe, men det er noe som gjør at ting overlever århundre til århundre, da. Men det er ikke den typiske delen av eller på en måte, og det, astrologi har du ikke hatt noen sånn kjempestor oppsving av, det har enda. Hatt kanskje litt jeg har blitt litt, jeg ser interessen for det, og jeg kan blitt intrigued også. Jeg har blitt litt intrigued. Men har du godt svar på hva astrologi er for noe? Altså, astrologi vil jo da være planetobjektenes påvirkningskraft på oss da. Ikke sant? På mennesker, eller på tiden, ja, eller fremtiden? På mennesker, på vår psykologi. Det er det som er tanken bak astrologi, sånn i veldig grove trekk. Så vi kan lese hva som skjer. Det er sånn der, litt sånn orakel-aspekter ved det, at vi skal kunne se fremtiden og spå litt, og vite noe mer enn... Ideen er kanskje at hvert astronomisk objekt i vårt solsystem har sin egen vibrasjonsfrekvens, og... Vi har vår egen vibrasjonsfrekvens, og de fungerer som en slags stemmegaffel som da påvirker vår bevissthet på forskjellige måter når de står i forskjellige konstellasjoner da, i forhold til jordkloden. Det er litt der. Og så er du født på et tidspunkt, og det tidspunktet så var kanskje planetene på en bestemt posisjon, og da er den samlede liksom konserten av vibrasjoner med på å stemme deg da, som individ. Først jeg tenker at det sånn er det, kommer rett i følge at det som tenker at jeg som menneske, eller mennesker, vi er, liksom, vi er i sentrum for alt i universet. Nettopp. Det er litt sånn selvopptatt. Ikke sant? Det er et veldig, veldig interessant perspektiv. Og det er jo det vi har bevegt oss veldig bort ifra i de siste 400-500 årene, når vitenskap ble separert mer fra religion. Og vi fikk en mer sånn, først fikk vi den heliosentriske modellen, som det var veldig stor motstand mot. Kirken likte ikke det, at ikke jorden var i sentrum av universet. Og siden da så har vel mennesket fått en mindre og mindre viktig rolle. Men ref det med ting som overlever, det er jo noe som virkelig har fått en oppsving, så er det jo flat earth, så er det jo... Sant. Så det er jo litt sånn, jeg har jo tatt meg selv i bare sånn, gå inn på YouTube, bare sånn, du blir nysgjerrig på sånn, hva er det? Hva er det liksom, og det er ikke snakk om liksom at det er... noen få mennesker heller. Det er liksom folk med lange, tunge bakgrunner, utdanning og vitenskapelige forsøk. Og, liksom det er, og de videoene er liksom sett dritmye. Ja, det er det. Så hva som foregår? Ja, hva foregår. Kanskje det er litt sunt også, at da går man tilbake til the basics. Okay? Hvilken vitenskapelig metodologi er det vi bruker for å forstå at jorda er rund? Hvordan kan vi små jordbordere vite det? Helt sikkert. Så kanskje det har den nytteeffekten der, men så er det jo også disse YouTube-algoritmene og sosiale medier og feedback-effekter, selvfølgelig. Det må jo gjøre litt vondt innvendig for hver gang man kommer et fotografi fra verdensrommet og ned på jorda. Tenk sånn, tenk om jeg tar feil. CGI. Det er CGI, alt sammen. Ja, tenk sånn, det er akkurat det der. Fy faen, mange som ljuger her. Ja, det er akkurat det. Du må på en måte...
köpa en världsbild av väldigt många ljuger då. Visst ska tro på det. Mm. Det är det som Är det lite sånt som ska vi si, liksom politik och kost och näring och mycket sånt att liksom du är väldigt en pakke så köper du väldigt den pakka här att det är väldigt sån där det är väldigt kortvarig astrologi till flat earth liksom på något sätt jag tror liksom det är en del såna som också ja. Det är minefält alltså när du med en gång du kommer till liksom den alternativa världen lite utanför det etablerade och du är intresserad av UFO då som jag är för exempel så är det ju sjukt mycket crap och så extremt mycket konspirationsteorier och som folk hoppar ju väldigt kritiskt på väldigt mycket rart. Så jag skönner att väldigt många får väldigt motstånd när man snackar om för exempel UFO då, för det är ju långt utanför det etablerade bara det. Ta micken bara för mig från där. Så det är definitivt en djungel att navigera igenom och de alternativa miljöerna då. Ja, de gör ju inte så mycket för att på något sätt bättre kredibiliteten till för exempel ufologi då. Och så är det miljön i Norge sån alternativ miljö och sånt och är det sån några samlingspunkter och konferenser och är det någon som någon stora rörelser? Ja, du har ju mycket olika typ samlings alltså temaer dessa miljöer samlar sig runt. Jag kan ju alltså i olika spirituella miljöer så har du ju allt från terapeutiska metoder och utdannelser, konferenser och kurs och sånt. Eller så är det många av de som kanske samlar sig runt musik eller olika typer av festivaler sånt. Transmusik för exempel. Transmusik. Det var sånt det var ju ja techno nytt. Alltså trans var kanske det dövaste eller på något sätt ska vi säga si, den mest lättspisliga formen för sån elektronisk klubbmusik som tog av på 90-talet. Ja. Var en grund att kanske inte varit så länge eller. Ja, sant. Mest de andra klubbgenrerna har varit ganska länge. Side trance fas är alltså det var där det började med flammeshow för så vitt. Det var det. Ja. Men är det hvordan kommer man in i en sån där ska lära dig det? Är det sån där typisk guttegrej bara sånt det där är fett, det ska jag lära mig. Nej, jag vet inte. Jag hade en kompis gäng som vi hängde ut i parken och jonglerade och gjorde sån där vad heter det när man gör sån sparkar mot varandra men inte träffar. Capoeira, är det? Capoeira. Ja, det är också en del av en bakalär. Är ju kanske. I alla fall i Frognerparken. Ja. Det är sån där det är nästan sån de tre tingen efter varandra. Ja. Ja da, så jag var intresserad i du kan säga si, jag var väldigt intresserad i vetenskap och jag hade en sån en väldigt tidnärmt det som egentligen var väldigt typisk för den västliga världen idag då en väldigt materialistisk och reduktionistisk approach till vetenskap alltså eller till verklighetsförståelse då. Så jag var väldigt lite andlig och väldigt eller antireligiös och jag var väldigt sån upptatt av hard science. Ja, akkurat samma här. Alltså på att jag var sån beinhard ateist, men det var sån på att det var så mycket enklare för det var sån Bibeln är dritt, Gud finns inte. Sån där spiritualiteten där, exakt. Du har det på kling gärna. Detta är de smarta folka. Jag var väldigt där. Jag var väldigt sån och jag hade en dag upplevelse som jag vi kan gå lite in på det vart. Som på något knuste det verklighetsbilden då. Och jag måste det riggit en liksom en kris i mig, och jag måste bara redefiniera allt. Oj. Så det var det som gjorde mycket för att jag är där jag är idag. Hur gammal är du? Hur gammal var du då? 37 är jag nu och då var jag 20. Ja, det är så pass tidigt. Ja. Jag husker det var ju sån bokstavbärna mina de som bytte sig ut sån jävla vi också från den där ateistpersonen var som bara Richard Dawkins, massa Christopher Hitchens och sånt ja. Christopher Hitchens är fortsatt fett men jag har mistat liksom lite tändningar på Dawkins. Det är mer andra göjer människor ute och läsa ja, sånt sett. Dawkins är smart fullt men jag syns det blir lite för banalt när du väljer att sätta liksom vetenskapligt tematik darwinism evolutionsteori upp mot den katolska förståelsen av Gud på det är ganska lätt att debunka den på ingen tror att det är en man med baltre och sandaler uppe i skyn liksom. Så ja. Liker du Jordan Peterson ingången på religion eller? Jag är väldigt väldigt sans för det. Ja, absolut. Det att liksom religion kommer är liksom Gud invändig och religion kommer inifrån liksom mer in och det här externa tanken som egentligen det vi har vuxit upp med och lärt med oss att Gud är där uppe Jesus ja, den personen. Jag liker väldigt gott och hans
hvordan han bringer mytologi tilbake da, i psykologi og i hvordan vi forstår oss selv og samfunnet og sånne ting. Jeg tror han har veldig mye inn på noe der. Apropos YouTube-algoritmer, de er så jævlig bra, de der forelesningsklippene som finnes hundrevis av ut på YouTube, som bare, hvor han faktisk var i sitt S da, før han ble kjendis, og hvor han går gjennom alt fra Disney-ting til mytologiske ting, og forklarer det veldig åpent og... Ja, og forståelig, ikke minst da. Det kanskje derfor liksom, på en måte, jeg tror veldig mange har trøkket hans bryst da. Ja, veldig. Han definitivt ekstremt smart og empatisk fyr, på en måte. Så, tror han treffer mange. Ja. Så vi har jo satt opp en litt av meny i dag, jeg tror vi skal angripe det hele, men det kan jo være lurt å kanskje begynne med det du også foreslo da, som er jo det jeg har drevet å høre på podcaster hele dag om, og jeg er ikke blitt et spor klokere. Du har satt deg litt inn i det i dag, eller? Ja, men jeg har jo også på en måte liksom tenkt over mye før, så tenkte jeg, ok, nå skal jeg høre på liksom, hva er det siste beste samtalen om bevissthet, og så har jeg hørt... Joe Rogan-episoder, jeg har hørt Lex Friedman, jeg har hørt Sam Harris, alle de tre kombinerte hos hverandre, og det er sånn, at alle de samtalene bare prater seg så fullstendig bort i sånn her, sånn, enten at det blir for komplisert, eller det handler om AI og alt mulig sånt, men sånn. Han Andrew Huberman, sa det egentlig best i et sånt kortklipp jeg så, at det som er problemet med diskusjonen og debatten og alt rundt bevissthet, er at det liksom, ingen greier å bli enige på en måte noen som helst form for grunnpremisse hva bevissthet er for noe, og alt bare sprer seg ut i forskjellige tråder, at det blir bare sånn absurde samtaler som, det er ikke noe tydelig tråd eller vei på en måte, eller noe, virker som det er noe særlig konsensus hva bevissthet er selv en dag i dag da. Nettopp, og det er jo det som gjør det temaet så fantastisk, at selv nå så har vi ikke en fungerende modell eller forståelse for hva bevissthet er. Det skal vi løse i dag. Det skal vi løse i dag. Enkelt greit. Men hva legger du i bevissthet da? Det er gøy å bare kjenne litt på det da. Du kan forklare ganske mye her i virkeligheten. Når du ser rundt oss, så ser vi alle mulige former og farger. Men prøv å forklare meg hva er bevissthet, eller hvordan føles bevissthet. Det er jo vårt subjektive perspektiv, og vi har ikke noe bevis engang for at det finnes en verden utenom det subjektive perspektivet. Samtidig så er det også en antakelse, bare en sånn generell antakelse i samfunnet og i etablert vitenskap da. Av og til en uttalt antakelse også, at bevissthet er et sekundært fenomen, et epifenomen av prosesser i hjernen. Det er det som kalles for et neurokomputasjonelt paradigme, at det er komputasjoner i nevronskyen, eller den elektromagnetiske skyen av nevroner i hjernen, som på en måte leder til bevissthet, uten at vi kan si noe konkret. Ingen nevrologer som har funnet noe spesielt hjerneområde eller spesiell mekanisme bak bevissthet. Da. Det rasjonelle meg sier at det er... Det er elektrisitet i hjernen som bare kobler seg sammen og lager eller annet, på en måte bilder som både sendes til nett, altså hva vi henter inn i informasjon, dekoder det, og hvordan det fungerer med liksom, minnene våre, hvordan de hentes opp og sammenlignes, og det at vi også greier å kalkulere inn andres opplevelser som er ganske like våre egne. Jeg tror det gir oss en trygghet av at, for eksempel hvis jeg ser at den der burgunderrød, og flere bare sånn, ja, den er burgunderrød, så er sånn, da kan jeg liksom på en måte forankre det som en sannhet, så jeg tror på en måte hjernen kan slappe av, liksom, for da vet jeg at alle andre er enige om at det er det, så det er på en måte sånn kollektiv bevissthet som også gjør at vi stoler mer på det vi ser da, kanskje. Ja, at vi har i hvert fall, vi opplever jo at vi er i en felles virkelighet, helt klart. Og så er det jo, men det vi har jo... bevissthet er med oss fra vi er født til vi dør, ikke sant? Før du er født, sannsynligvis. Og noen barn blir født med veldig lite nevroner, noen som har sånn vannhode, eller jeg husker ikke hva betegnelsen er, men den sykdommen hvor du har ekstremt lite gråmaterie da, i hjernen når du blir født, og de er også like bevisste. Det er et sånn typisk mysterium, da, hvorfor bevissthet er veldig sånn uforanderlig i forhold til... liksom, hvor utviklet hjernen din er da. Du har fremdeles en grunnbevissthet liksom. Er man enig når bevissthet starter? Fordi altså, man er jo 9 måneder inne i denne magen her da. Nei, det er ikke noe sånn konsensus på akkurat når man blir bevisst, og som du sier selv, det er jo en vag definisjon på det, så det er en
eller vanskelig å stadfeste empirisk da. Vi sier ofte at altså, fødselen veldig sånn definitiv for oss, for altså, da starter livet, men det jo egentlig helt feil. For altså, det eneste som skjer at vi bare beveger oss fra en mage til utsiden, og forandrer liksom, en sånn pustemekanisme akkurat på veien der, men det jo ikke noe, det jo bare en forflytning fra et, skal vi si, vakuumområde til på en måte ut i ren oksygen, og så man jo fortsatt den samme av kjøtt og blod som man var inne i magen. Ja, og det også, jeg synes det henger litt sammen med bevissthetsdiskusjonen, fordi det klart, du har det politiske aspektet, hvordan vi skal liksom definere som et liv man kan ta vare på, eller abortere eller ikke, alt det der. Men åpenbart, så selvfølgelig, vi er jo, du er jo fra første celle, så er det jo liv. Men også, hvordan har det seg at liv oppstår i utgangspunktet, og kan den distinksjonen vi har mellom døde prosesser, eller mineraler og liksom død materie, til de i ursuppen for 4 milliarder år siden begynte å dele seg opp og lage cellevegger og liksom bli det vi kjenner som biologisk liv. Da. Vi har en sånn distinksjon at det er død materie, og det er levende materie, og de to er liksom... shall not meet. Men det er ikke sikkert naturen har den distinksjonen. Nei, sannsynligvis er det jo sikkert mange shades da. Ja. Off-grey der, ja. Ja. Så man kaller dette her for the hard problem of consciousness. Det er liksom det problemet med å finne en nevral korrelasjon med bevissthet. Altså, er bevissthet forankret i fysiske prosesser, eller kanskje er bevissthet et grunnleggende aspekt av universet, da, eller en grunnleggende fenomen i naturen. Så kan vi da enkelt forklare det, så på en måte er det noe som foregår inni hodet vårt, eller utenfor hodet vårt, eller en kanskje, kombinasjon? Ikke sant? Eller kanskje begrepet inni og utenfor er en illusion som oppstår av vårt sansapparat og hjerne. Vi føler liksom at vi sitter her mellom tinningen, men kanskje hjernen er mer som en radiomottaker da, som plukker opp bevissthet fra et bakomliggende eller underliggende felt. Det kommer også liksom litt koker også litt ned til vår forståelse og modeller av universet sånn som det er i dag, så har vi Einsteins relativitetsteori som beskriver universet eller beskriver romtiden, ikke sant, som hvor all materie oppstår i, og så har du kvantemekanikk som beskriver liksom alle subatomære partikler og sånne ting. Det er to veldig velfungerende modeller, men de snakker ikke sammen. Så du har en modell for liksom det makroskopiske universet, planetbaner, galakser, sorte hull, den slags. Og så har du en modell for subatomære partikler og partikelinteraksjoner. De er veldig, veldig kudde på hvert sitt felt, men de fungerer ikke sammen. Da. Og i midten mellom disse to størrelsene så finner du også på en måte biologisk liv, og ingen av disse modellene her predikerer eller har plass til biologisk liv, eller er en særlig god forklaringsmodell da, for biologisk liv. Vi har liksom en forståelse av at universet oppstod for 14 milliarder år siden, og så hadde den gitt mengde energi, og så skjer liksom dette Big Bang, og alt utvikler seg frem til nå. Og så skal det bare fortsette sånn til det blir for kaldt, og alt dør ut, og så er vi bare en del av den døde kjedereaksjonen. Da. Og vi blir født som vesener inni dette objektet, og vi ser på universet som en ansamling av objekter da, som er separat fra oss, og forestiller oss at det er en objektiv virkelighet som ikke vi som vi interagerer med, da, på en måte. I stedet for at vi kanskje er den virkeligheten som opplever seg selv. Da. Faen, nå går det helt... tenk om jeg hadde tatt 10 år nå, da hadde jeg falt bakover her. Det er mange spørsmål som kommer inn samtidig. Det er, liksom der, er det ikke sånn der... Er det mye av mystikken også, det underlige med biologisk liv? Også bare sånn der, vi mennesker elsker jo dessverre å stille alt for mange spørsmål som hvorfor, ikke sant? Hvorfor er det ikke bare masse planeter, lava, stein og måte, men så hva gjør alt den biologien oppi det hele? Ja, den biologien er litt sånn, for det første så er den sykt kompleks, og i fysikken i dag så har vi har termodynamikkens andre lov som sier at ting beveger seg mot stadig større uorden, altså universet startet med en veldig lav entropi. Hva vil det si? Nei, altså det vil si at den hadde et høyt potensiale for kompleksitet. Da. Det er mange forskjellige tilstander. Det startet som en veldig varm suppe av liksom partikler.
Og så det, den har, la oss se det som at det en veldig høyt potensial for ulike måter å organisere seg på. Da. Mm. Og modellen vår tilsier da at altså, modellen er, loven går sånn at et hvert lukket system vil bevege seg mot økt entropi eller økt kaos. Mm. Hvis du slutter å spise eller drikke, så dør du og molekylene dine vil forsvinne. Og vi mennesker må hele tiden tilføre energi for å og vann og luft og sånn for å holde døden på en armlengdes avstand, ikke sant? Men vi må hele tiden tilføre dette for å beholde den organisasjonen vi har. Fordi alt søker mot uorden eller maksimal jevn distribusjon av energi. Da. Så ideen er da at universet starter med en gitt sett med energi, og den energien vil etter hvert bli brutt ned helt til sin mest elementære form, og da ikke kunne lage mer kompleksitet. Da. Hmm. Og dø, kan du si det, eller altså den kulledøden da, som man kaller det for universet. Poenget mitt var bare at det er en slags mekanisk måte å forstå universet på, og det er ikke noen grunn egentlig til at liv skulle ta form i et sånt univers, for liv beveger seg i motsatt retning, vi beveger oss ikke mot kaos, vi beveger oss mot orden, ikke sant? Fra vi startet som encellede organismer, så har vi beveget oss mot stadig økt kompleksitet. Og det er ikke noe i darwinismen eller evolusjonsteori eller skyld, som tilsier at det er noen vits at vi skal bli så veldig komplekse. Det er ikke sikkert det gir oss større overlevelsesevne enn en bakterie. Mm. Så den passer ikke helt inn i den modellen, da. Ja, kan man si. Men hva legger man i biologi? Hvor går kryssnings... Altså, for eksempel... Er det alt naturen redskaper, altså som trær, vegetasjon, men ikke stein, ikke fjell? Ja, definisjonen er, jeg vet ikke hva definisjonen er, men på et tidspunkt så ble jo disse noen aminosyrer, altså, eller type molekyler, primitive molekyler, som på et tidspunkt begynte å replikere seg selv, og så etter hvert så fikk de en cellevegg. Altså, man vet jo ikke helt den originale impulsen til hvorfor naturen plutselig bestemte seg for å gjøre det. Mm. Liksom man har liksom gjettet på at det hadde vært noen lynerslag i noe ursuppe, og så startet noen organiske molekyler og på en måte ja, samarbeidet. Da. Har du reflektert over, det er litt underlig at vi har et ord for som heter naturen. Og vi, liksom, på en måte, det er aldri stilt spørsmålstegn liksom, når jeg var barn eller ungdom på en måte. Hvem er det som fant ut at alt dette her er en fellesnevnelse som heter naturen? Og når vi sier det om naturen, så er det da nesten sånn at vi lager en slags bevissthet rundt at naturen er noe som styrer seg selv, et system som på en måte hvor det, skal vi si, er en autonomt system med eller uten bevissthet. Så er det sånn at vi har bare funnet en fellesnevne for at det der ute er naturen, og dette her er mennesker, og vi er en del av naturen, og dette her er ikke en del av naturen, og så videre. Så det er jo... Det er et veldig godt poeng, og det er derfor jeg liker Jordan Peterson og hans mytologiske konsepter og sånn så godt, fordi, altså, det er greit, vi har en vitenskapelig metode, og vi, med den metoden kan vi lage funksjonelle kart som stemmer i mer eller mindre grad overens med terrenget. Mm. Men det kartet vil aldri bli terrenget, liksom. Så den kartet som vi tror på og navigerer gjennom og forstår oss selv gjennom, det vil alltid være en form for mytologi. Den måten vi snakker om Big Bang, måten vi snakker om universet som en, som du sa da, en ekstern entitet, eller naturen, det er jo en myte på en måte. Det vil aldri være sannheten når vi konseptualiserer disse tingene. Så måten vi forholder oss til... Det høres litt sånn simplifisert ut for at vi skal forstå det, det er naturen. Oi, det er naturen, ja, det skjønner jeg. Nettopp, og så sier vi, ok, det er atomer, og atomer, for det første så objektiviserer vi det, og vi antar da at det er dødt eller separat fra oss. Mm. Men kanskje det egentlig ikke er tilfelle, kanskje naturen ikke har noen distinksjon mellom levende og dødt, kanskje ikke døde prosesser lager levende prosesser, men at alt er en sammenfiltret helhet, en slags organisme, og at alt er mye mer, altså alt er egentlig levende, en sånn, man kan kalle det en animistisk perspektiv. Har ikke noen populærkultur og så filmer toucher på det her? Avatar for eksempel?
Ja, ja, den, ja for den, den er så lenge siden jeg husker. Den må jeg se om igjen, for alle de her galskapsfilmer til Cameron kommer om igjen. Men jeg tenker på den der The Happening, hvor naturen liksom tar hevn på menneskene. Eller noe. Det jo helt, altså, tidenes ternekast 3 pluss film. Men altså, den jo det en besnærende plot. Da. Jeg har ikke hørt om den. Har du ikke hørt om den? Nei, jeg har ikke. Med Mark Wahlberg og full pakke. Okay. Det, det, den hadde du syntes vært fascinerende, for der er det... det er naturen reagerer på mennesker altså okay. på en måte de setter i gang på en måte et slags virus som enten gjennom lufta som på en måte får at mennesker altså plottet er at bare mennesker går bare plutselig bare tar selvmord okay. hvis de kommer innenfor en slags vind innenfor en radius som de ikke skjønner hva er så går folk på å ta selvmord altså de finner det skarpeste eller sånt ja, og det er en mekanisme bare, fra, som naturen bruker for så, å ha kontroll ja for det er plottet at det, ja. Naturen triggerer at mennesker bare blir helt paralysert og så er det sånn finne noe skarpt en pistol okay. og så tar de helt bestialske selvmord da. og det er liksom at naturen liksom har sendt at trærne å kommunisere på en måte slags et sånt slags, skal vi si, virus eller noe som paralyserer menneskene for, å, for at vi har gjort så mye gærent med naturen selvfølgelig, så det et litt jeg synes det ganske artig besnærende plott, men sånn filmatisk så er det jo mest underholdning da. Ja. Du kan tenke deg, så vi vet jo at det er en del grunnleggende prinsipper i naturen, og i religioner på jordkloden, så er veldig mange av de prinsippene, de står veldig sentralt i disse religionene. Og også i mytologier fra oldtidssivilisasjoner, så omtaler de selvfølgelig, de høres veldig primitivt ut når vi ser på det med våre øyne, men når du personifiserer universet, eller polariteten i universet som liksom Shiva og Shakti eller liksom Nut eller alle disse mytologiske figurene som er i oldtidstradisjoner så har de en mening da. Og de har en funksjon som ikke hadde fungert så veldig bra hvis du skal sende en rakett i månen selvfølgelig, men det fungerer kanskje bra spirituelt sett da, eller som en måte å forholde seg til naturkreftene på, eller som gir mening til vår tilhørighet til naturen og sånt da. Tilbake til språkets makt som vi snakket om. Ja. Men så med tilbake til bevissthet da, til oss også, dette her, er dette her noe som egentlig er ganske sånn nytt og ferskt da, som det har begynt å forskes mer og mer på, eller er det et sånt spørsmål som har vært der liksom hele liksom, i, skal vi si 1800-1900-tallet oppover? Ikke sant, altså det spørsmålet har jo vært der, du har jo liksom filosofer som William Blake på liksom 1500-tallet, kristen filosof som og andre mystiske tradisjoner innenfor religioner ofte, som har snakket mye om sjelen og selvfølgelig menneskets natur. Men i vitenskapelige termer, i moderne vitenskap, så har det jo egentlig vært et litt nesten tabubelagt tema. Du snakker ikke om på 90-tallet, 80-tallet, altså det var ikke mye prat om bevissthet da. Da var det, bevissthet er noe som hjernen produserer, og det er ikke så veldig viktig. La oss gjøre fysikk og finne ut av ting. Ja, for det kan jo fort, sånn som med mye vitenskap og forskning, at på en måte, hvis du først dypper tåa ut i det der, så kommer det bare enda mer spørsmål som kompliserer mange andre sannheter. Da. Det kom litt inn i søkebildet med kvantefysikk, hvor man er... og for så vidt realitetsteori hvor du er avhengig av en observatør for å gjøre en mening av noe som helst ikke sant? Og du har spesielt et veldig kjent eksperiment som heter double-slit-eksperimentet, vet ikke om du har hørt om det. Nei. I kvantefysikk. Jeg gidder ikke å gå gjennom detaljert, folk kan sjekke det ut, folk har sikkert hørt om det også. Det bare er et eksperiment som på en måte kan tolkes som om at observatøren har en avgjørende effekt for om en partikkel er en bølge eller en partikkel. Da. Altså, du har en lyspartikkel for eksempel kan eksistere både som en bølge eller som en partikkel samtidig. Det er det som man kaller superposisjon. Og dette eksperimentet viste at når man gjorde en måling, så gikk kollapset denne bølgefronten av muligheter, en matematisk bølge av muligheter, kollapset til én aktualitet, da, altså én partikkel. Så det var en tolkning av det eksperimentet, som antydet da at observatøren eller menneskets bevissthet hadde liksom den kraften, da, at den på en måte manifesterte denne skyen av muligheter til en aktuell
Du inne på sånn tankeoverføring og den type biten der nå, eller misforstår jeg det? Egentlig så det her, den tolkningen handler om, om bevissthetens forhold til virkeligheten, at man må ha en bevissthet for å bestemme en kvanteposisjon, eller ja, ja, liksom at det, tatt i sin mest ekstreme, at månen ikke eksisterer når du ikke ser på den, på en måte. At du er nødt til å ha en observatør for at noe skal eksistere. Tilbake til det som vi sa helt innledningsvis, da er det liksom noen smarte huer som begynner å nærme seg et slags konsensus, eller som faktisk snakker på, med en viss form for enighet rundt hva bevissthet kan være, og hva, hva som er en... Hva er det liksom mest gyldige forklaringen da? Dyktige vitenskapsmenn. Du har liksom, det som heter Donald Hoffman, og... Du har jo mange innenfor AI, og det er mange forskere som diskuterer alle disse mulighetene nå, og er mye større åpenhet nå for å snakke om alle disse rare teoriene også, altså de mer spirituelle teoriene. Så absolutt, det landskapet har endret seg veldig de siste 10 årene, er mitt inntrykk da. Anestesiolog som heter Stuart Hameroff, som jobber med... som også har skrevet en del teorier sammen med en som heter Roger Penrose, som også er en veldig kjent fysiker, om mikrostrukturer i hjernen, som kanskje kan være ansvarlig for å plukke opp bevissthet fra kvantefelt. Da, eller, altså at, det er noe som heter mikrotubuler i hjernen, så inni nevronene er det sånne bittesmå tunneller som kan kanskje resonere i takt med underliggende kvantefelt. Så det er absolutt mange, mye mer diskusjon om det, og mange interessante teorier om det. Så det forskes på, absolutt. Hvem er det som forsker da? Er det altså alt fra, for nå er det jo veldig mange som på en måte, nå er ja, mange store aktører med mye penger, og før var de der kanskje mye mer begrenset på hvem som fikk forske på hva, og hvem som hadde interesse, og pengesekken var færre og mindre, men nå er det jo liksom, nå vil jo folk, altså de store, sånn Google, Musk, altså ja, alle de her vil jo være først ute liksom, på en måte å finne ut noen nybrotts. Ja, så det foregår mye. Jeg har ikke oversikt over hvem som gjør hva, men det foregår mye, og selvfølgelig også innenfor forskning på AI og Artificial Intelligence. Og der kan vi også komme til å lære veldig mye om hva intelligens er, hva bevissthet er. Er det nok å bare pøse på med qubits og data? Kan du bare ha en maskin, og så bare du får den til å komputere nok, så blir det plutselig bevissthet der. Det virker veldig ulogisk for meg. Jeg tror ikke at det er mulig. Jeg tror ikke vi kommer til å kunne lage AI uten noen sånn fysiologiske komponenter som liksom, ja, kommuniserer med naturen. Da. Plukker opp, gjør det samme som hjernen gjør, da. Plukker opp kvanteinformasjon. Sam Harris, tror jeg, var en av de samtalen jeg hørte på i sted, at hvis vi greier å skape bevissthet i kunstig intelligens eller roboter og sånt, så vil jo de også, som åpenbart kommer til å bli smartere enn oss, de kommer til å manipulere oss til å si at hvis du skrur meg nå, så dreper du meg. Så tar du liv av meg. Ja. Så vi har jo sånn moralsk, emosjonelt aspekt som jo også liksom kompliserer alt enda mer. Da. Hvis vi greier å skape bevissthet, og hvis vi da skrur av knappen på bevissthet, så da tar vi jo livet av, hvis det er vår definisjon på, så hvis det ikke er noe bevissthet, så er du dødt. Ja, vi er lett lurt sånn sett. Bare du har en maske som ligner litt på oss, og som kan bevege seg litt, så begynner vi å få sympati og trykke på alle de riktige punktene i oss. Så. Tenk når robotene får sin MDG, eller sitt veldig tydelig parti, da, som beskytter liksom interessene til kunstig intelligens og sånt. Sånn, ikke skru av roboter, det er å drepe bevissthet. Ja. Veldig langt frem der. Ja, det hadde vært artig. Men så, Sam Harris er jo for så vidt veldig, han er jo veldig i fronten på dette her, og ekstremt flink til å formulere ideer, og veldig åpen for mange forskjellige innfallsvinkler. Det er jo et tema som er ekstremt vanskelig for vår vitenskapelige metodologi å berøre, fordi det er ikke noe vi kan måle eller ta på. Metodikken vår er basert på sansebare erfaringer, liksom. Ting som kan måles. Og bevissthet er grunnleggende, men abstrakt, på en måte. Det er fryktelig vanskelig å falsifisere ting og gjøre forsøk som du kan replikere med. Men
ja, og det, men det jo også en sånn fare for at det et, et fort et område hvor det ikke er noe håndfast, at det fort kommer mye svada også, da. At det mange som på en måte, sånn liksom kvasi-eksperter, det ikke så lett å skille mellom hvem som på en måte veldig forhåpentligvis agnostisk og veldig åpen og prøver å finne ut mest mulig til de som kanskje må skal passe seg litt for, som veldig bastant og, og allerede har funnet løsningen eller veldig harde på at det må være dette som da gjerne gjør en karriere innenfor det her, fordi, mens det enda litt lite håndfast da. Absolutt, det er jo mye av det innenfor alle disse feltene så det er det som er. En ting er at gjennom det subjektive eksperimenter og meditasjon og andre metodikker, så kan man finne ut mye. Men det å på en måte lage en modell, en vitenskapelig modell som andre kan angripe og som man kan liksom teste ut, det er jo utfordringen. Og jeg tror jo at du kan si Newton hadde liksom sin fysikkmodell på 1600-tallet eller 1500-tallet, og den var veldig vellykket og elegant i sin tid, og fysikere på den tiden tenkte at nå er vi liksom ferdig, det er ikke noe mer å finne på her, vi har funnet ut svaret liksom, og det her er sånn universet fungerer, nå er det bare å legge opp og finne på andre ting å gjøre. Og så kom da etter hvert Einstein med romtiden, og det er jo en altså, den falsifiserte jo ikke Newton sin modell, men Einstein sin modell om romtid, og romtidens fleksibilitet og gravitasjon og alt det der, den transcenderer jo Newton sin modell og inkorporerer den modellen, men med en dypere forståelse. Ikke sant? Newtons, alle hans bevegelseslover gjelder fremdeles, men med Einstein sin teori så ser vi mye mer. Forstår, åja, det her er bare en liten del av en enda større og dypere mekanisme, som er bedre og mer precis. Vi kan sende folk til månen med Newtons ligninger, men jeg tror ikke vi kunne sende folk til Mars, på en måte. Den har sine begrensninger da. Og vi kommer nok til å finne noe som transcenderer space-time, eller Einstein sin romtid etter hvert. Noe enda mer fundamentalt, noe som er hinsides tid og rom, eller noe som beskriver universet, altså et dypere prinsipp da, som, hvor tid og rom er et fremtredende fenomen. Og fysikkens lover kanskje er et fremtredende fenomen, som ja, vil jo kanskje være forankret i et eller annet matematisk prinsipp, eller i en forståelse av universet som informasjon, noe sånt. Og det vil jo da sannsynligvis være en teori som, som forener kvantefysikk og relativitetsteori i en forståelse. Og forhåpentligvis da bør jo den kunne forklare bevissthet og liv og alt sammen da. Ja. Så en sånn oppdagelse vil jo gjøre det lettere for oss å regne oss fram til ting eller beregne ting, eller rett og slett bare forstå? Ja, det vil jeg absolutt. Jeg vil tro at en enda dypere, en forent modell vil gjøre oss i stand til å sannsynligvis manipulere og benytte oss av naturkreftene på en helt annen måte enn det vi kan i dag. I hvert fall gi oss forståelsen for det da, så er det jo selvfølgelig, må jo lage disse tingene, ingeniørvitenskapen er jo en annen sak, men det blir jo guidet av vår teoretiske kunnskap. Så en forent feltteori er ekstremt viktig, også fordi vi vil kanskje kunne forstå hvordan man kan utnytte energikilder, kanskje utvinne energi fra vakuum eventuelt, hvis mulig. Ja, alle mulige ting, reise i verdensrommet, manipulere tid, rom og tid. Men hva var det... Hva har du som observert og absorbert av de mest sånn interessante forskningsprosjekter, studier, eksperimenter, som for deg bare sånn der, fy faen, dette her er det inne på noe som på en måte er... Jeg er jo veldig forelsket i en teori som jeg synes er filosofisk elegant. Jeg er ikke noen fysiker, så jeg har mine begrensninger, men jeg har en stor tro på vår liksom, rasjonelle kraft og intuisjon. Og jeg mener at jeg vil tro at en endelig teori er, eller i hvert fall en forent teori da, jeg vil tro det vil alltid være mer å oppdage. Jeg tror ikke universet kan forklares nødvendigvis liksom, en sånn endelig modell, this is it. Men jeg tror det er en teori, vi kan få en forent teori som kan forklare liksom, naturkreftene samlet, og det er en teori som heter Fractal Holographic Universe, Fractal Holographic Universe, som jeg liker veldig godt. Så det er egentlig en beskrivelse av universet som sorte hull, da. At universet består av sorte hull på ulik skala. Men det er en ganske
lang forklaring å gå inn på det. Jeg gir ikke å gå så veldig langt inn på det. Det en teori, det finnes mange andre interessante teorier. Jeg kan forklare hvorfor jeg ble så opptatt av dette her, fordi det var jo gjennom en subjektiv opplevelse som gjorde veldig mye. Hvorfor du ble så, opptatt av bevissthet? Ja, ja, ja. Bevissthet, og spesielt, og spørsmål om bevissthet og det da. Og det, handlet, det var i mitt møte med psilocybinsopp, eller det som kalles for ja, eller, blant annet norsk fleinsopp, eller du har forskjellige typer sopper som produserer psilocybin. Og det er? Det er en psykoaktiv sopp, eller et psykedelisk stoff. Da. Og psilocybinsopp, det finnes kanskje noen hundre arter av psilocybinsopp. De har vært med oss siden starten av den menneskelige kultur. Vi, kan, vi har funnet huler i Frankrike med inskripsjoner av sjamaner med liksom såp overalt og sånne ting. Så, og man har funnet det i rester av det i bålplasser og rundt sånne ting. Så man, vi vet at mennesker har brukt dette her sannsynligvis rituelt i mange, mange tusen år. Er ikke det kult at det bare sånn at det sier en del om mennesker også, som bare går ut og liksom leter etter mat eller et sted å sove, og så bare, hva faen er det greiene der for noe? Ja, kan ikke du prøve ut til å se hva som skjer hvis vi spiser det? Sånn. Det er sånn, vi er jo sånn grunnleggende nysgjerrige mennesker, at vi sånn der, ja. Måten vi finner seg om, det er noen sånne, sånn rus, det kommer sikkert til etterpå, sånn der, som krever noen helt fantastisk avanserte prosesser for å komme med riktige liksom, rusmidler, og hvis du gjør det feil, så kan du, sant. Du dø, liksom. Ja, sant. Du har jo for eksempel ayahuasca, som krever to helt separate planter som ikke liksom vokser i nærheten av hverandre. Den ene planten må du ha for å hindre enzymen i magen til å bryte ned virkestoffet i den andre. Så først må du spise den, og så må du få i deg det andre, eller helst blande de sammen da, for å få det endelige resultatet. Nei, så det, og når du spør disse sjamanene i disse stammene om hvordan fant du ut av dette, så sier de, å, plantene som fortalte oss det. Så ja, ok. Kanskje de gjorde det. Ja, så jeg var jo 20 år og naiv og utforskende og nysgjerrig, og kom over sopp i min eksperimentering. Jeg hadde hatt noen opplevelser med det og skjønte at liksom, okay, her var det noe interessant, jeg har lyst til å undersøke det mer. Så jeg satt i gang med å dyrke det sammen med en kompis hjemme. Styrke det? Så da ganske, fant du det i skogen? Og så, nei, det er en ganske sånn møysommelig prosess. Man bestiller sporer, Janett, og så må man lage et veldig sterilt opplegg, og du bruker riskaker som du blander med noe vermikulitt, og du putter det i en sånn bakke, og du må ha liksom maske og handsker, og det er veldig sånn scientific. Så jeg satt Breaking Bad bare på litt lave nivå. Nettopp. Jeg satte meg veldig godt inn i det, og det var en veldig fin prosess for så vidt. Og når vi da hadde fått vårt endre resultat, så hadde vi da meksikansk sopp, da, det er psilocybe cubensis heter det. Norske fleinsoppen heter psilocybe semelianciata. Den her norske fleinsoppen er egentlig en av de som har mest konsentrasjon av psilocybin. Og psilocybin er et tryptamin, eller en molekyl type, som er veldig vanlig i naturen, altså tryptaminer mener jeg. Psilocybin hører til klassen tryptaminer, og i hjernen vår så har vi veldig mange forskjellige typer tryptaminer, og det er de som er neurotransmitterer i hjernen vår, serotonin, endorfin, dopamin. Disse kjemikaliene som går mellom synapsene i hjernen vår. Så psilocybin ligner veldig på serotonin, har en sånn veldig lik kjerne som serotonin, og det er også derfor den der blodstrøm-hjernebarrieren slipper dette molekylet gjennom, da, fordi det er en ganske streng barriere som, for hva som kan slippe inn i hjernen. Ok, bare vent litt her. La oss ta bare sånn der dopamin og serotonin. Jeg synes det er gøy bare å skille de to og fortelle hvordan det fungerer også, for dette er sånn populært kalt sånn belønningssystemer i kroppen. Det, sånn, dopamin og serotonin, det er noe vi har i oss, og som vi trigger på ulike måter. Og så hørte jeg vel en podcast, så må du liksom bare arrestere meg hvis jeg tar ferd, men jeg prøvde å forklare forskjellen på dopamin og serotonin, for det er sånn du hører i to årene om hverandre hele tiden, men det var sånn, beste forklaringen jeg har hørt på det, hvis det stemmer da, er at dopamin kommer gjerne at du prøver ut noe som belønner da systemet ditt, men at du får lyst til å gjøre mer av det. Men serotonin var mer som en slags en god klem, eller en god opplevelse, eller noe som var på en måte virket ikke som at dopaminet var mer sånn at du bare ble hektet og fikk lyst på mer og mer og mer av det, men serotonin var mer en slags
eufori da. Okay. Hva var din take på det? Jeg kan ikke noe om det. Akkurat de distinksjonene vet jeg ikke noe om. Jeg vet bare at vi har en god del forskjellige sånne neurotransmittorer som du sier trigger forskjellige type responser og følelser og sånn i hjernen. Mm. Og psilocybin passer da inn i noen av disse reseptorene til i synapsespalten, så den blir da akseptert som en neurotransmittor og vil da påvirke hjernen. Og jeg vet ikke, sånn, jeg har jo sjekket ut folk som spiser psilocybin og funnet ut at de aktiverer en god del andre hjernedeler, og spesielt liksom i bakre delen av hjernen og sånn da. Er det et sted for eksempel, at vi, er det noen av disse delene av hjernen vi er totalt blanke på, som vi ikke aner hva funksjonen er, eller hvorfor de, eller er vi såpass kjent med hjernen at vi... Altså, ja, vi er jo ikke såpass kjent med hjernen, men man vet jo veldig mye om de forskjellige hjerneområdene, ikke sant? Det limbiske, mer primitive de hjernedelene, og så jo høyere lengre frem, jo mer høyere kognitive egenskaper får du, ikke sant, i pannelappen og sånne ting. Okay. Ja, jeg kan ikke nok om det til at jeg vet om de fant, altså, det er ikke noen logikk nødvendigvis i hva de har funnet ut av, som lyser opp i hjernen når det er på psilocybin, i forhold til hva man som blir opplevd. Da. Så det interessante er at mennesker har jo på en måte brukt dette stoffet i mange tusen år, og i alle stammer rundt omkring i verden så har du en eller annen sjamanistisk tradisjon, sjamanistisk praksis, hvor ja, enten så bruker de kanskje en eller annen form for psilocybin, eller så har de en eller annen type rusmiddel som hører til den klassen av tryptaminer, da. Men er det så typisk gjennomgående gjennom menneskehistorien at det, altså, sånne sjamanfigurer er der for å veilede folk til ikke fuck opp med det de tester ut og eksperimenterer med, at det er hele tiden noen med erfaring som passer på der? Altså, sjamanen er jo, stammens medisinmann, og han har gått forbi og inn i døden og kommet tilbake på en måte, og ser mer av universet og forstår sammenhenger som de andre ikke gjør. Det er, altså, nå generaliserer jeg, ikke sant? Men det er jo da ideen. Og det er ulike typer seremonielle strukturer som de bruker i disse stammene. Det har ulike typer formål. Så min opplevelse da, med det her, som 20-åring, jeg visste jo ikke så mye om det, og jeg prøvde å lese en del om det. Og så hadde jeg da skjønt at man måtte ta en respektabel dose for å få ønsket resultat. Så jeg klinket til med en litt stor dose. Det hadde jeg prøvd et par ganger før, men ikke med så stor dose. Hva vil jeg si i stor dose da? Nei, det er sånn 5 gram type. Og relativt gram til hva som er vanlig sånn da, eller? Altså, jeg vet ikke hva som er vanlig. Det er alt fra liksom veldig lite til veldig mye. Men er det liksom i øvre grense det, eller 5? Nei, du kan gå mye høyere enn det. Okay. Uten at det er noe farlig i hvert fall. Altså, okay. Du skal ta sykt mye, skal det være noe sånn fysiologisk farlig med det. Mm. De psykiske aspektene er selvfølgelig noe helt annet. Da bodde vi på Bjørnsen, og så lagde vi en kopp te av dette her, og så drakk det, og så ruslet ut på Voldsløkka, og så begynte jeg å kjenne effektene, og jeg var liksom noe kjent med det, men du har disse bølgene, plutselig så ekspanderer bevisstheten din, altså hva noe det betyr, men den følelsen av at du er ekspandert, og du har et enormt rom inni deg da, hvor det plutselig oppstår visjoner og fraktaler, og liksom matematiske mønstre, og du har et perspektiv på verden som du aldri har vært borte før, som du ikke engang trodde var mulig, ikke sant? Mm. Og det var derfor jeg var så nysgjerrig på det, for jeg liksom, i samfunnsfagboka på videregående, så sto det, drugs are bad, ok? Det var liksom det sto der. Det var så utfyllende som det. Og det var så ekstrem kontrast i forhold til hva jeg opplevde da. Jeg skjønte at her er det et potensial som ikke blir utforsket. Så det var litt av bakgrunnen til at jeg egentlig i det hele tatt prøvde greiene der. Så bygde denne trippen seg opp da, og vi satt oss ned på en benk, og det ble bare mer og mer intenst, og jeg liksom kjente disse bølgene av, ja, du har jo en sånn euforisk følelse av at du ser alle disse fantastiske visjonene, du på en måte husker ting som ikke er fra dette livet her, eller
som kommer fra hinsides da. Og det veldig vanskelig med å beskrive med språk, ikke sant, alle disse opplevelsene, men jeg bare prøver. Hva ting var det som kom opp for deg som på en måte ikke tilhørte den eksistensen da? Altså det visjoner av landskap som liksom fantastiske fraktallandskap med farger og av og til levende vesener og livsformer som på en måte interagerer med deg eller gjør eller gjør ting uavhengig av deg da og som man opplever da. Ser du det eller er det liksom på en måte? Det liksom med det indre synet på samme måte når du lukker øynene og ser et eple liksom, men bare tusen ganger sterkere. Liksom så nesten du kan nesten ta på det, men så er det og det blir på en måte omtalt som hallucinasjoner og det også det er et meningsløst begrep da. Da du også en hallucinasjon da, hvis vi skal snakke på den måten. Og det jo en opplevelse som formidlet av neurotransmittorer, og det jo dette her også. Alt vi ser rundt oss nå jo formidlet av hjerneaktivitet. Så å kalle det uvirkelig eller virkelig, det blir liksom, det på filosofisk grunn. Men det trippen bygget seg at det ble sterkere og sterkere, at på et punkt så bare slo det meg noe voldsomt. Jeg bare innså det, jeg husket det. Det blir ikke veldig spesielt. Jeg husker det litt på samme måte som når du liksom du har glemt bilnøkkelen et sted, og så leter du, og så husker du, ok, selvfølgelig, nå, det var der de lå. På den måten så bare husket jeg og opplevde det der og da, at jeg er jo ikke kroppen min. Jeg er jo ikke den historien om Andreas, og at den hele identiteten og egoet mitt ble bare knust i stjernestøv, og det jeg satt igjen med var liksom jeg er jo naturen. Det jo naturen som ser gjennom disse øynene her. Det ikke Andreas. Jeg bevissthet. Og alt annet en historie som samfunnet vårt har laget om meg, og jeg har laget om meg selv i samspill med den sosiale kretsen. Ikke sant? Og da falt hele det der språklige universet som vi eksisterer i, og som vi ser hele universet gjennom, det bare forsvant. Og uten de definisjonene så var det veldig tydelig for meg at jeg er naturen, og du er naturen, at vi er ett, at naturen ikke har noen distinksjon mellom noe som helst. Og jeg utbrøt da sånn helt spontant til kompisen min, shit, vi kan ikke dø, vi kan ikke dø. For det var liksom så innlysende for meg da, at bevissthet er separat fra kroppen og har ikke noe med livssyklusen til kroppen å gjøre. På en måte. Så det var øyeblikket, bare liksom en timen før det, så var jeg den der hardcore materialist, reduksjonist, scientific typen. Og så etter det så var det, fuck, det var ikke helt riktig. Så for meg så ble det en personlig krise, kan du si. Jeg måtte redefinere, jeg var nødt til å finne ut av alle greiene her, hva den opplevelsen betydde da. Så jeg våknet opp dagen etter, og så tenkte jeg liksom, shit, er det... Gjorde jeg liksom verdenshistoriens største vitenskapelige oppdagelse her nå, liksom? Hvorfor snakker ikke folk om dette her? Hvorfor står det i samfunnsboka at det sto ingenting om det, dette her, liksom? Og hvorfor er det ikke et psykedelisk institutt på samtlige universiteter i verden over, som forsker, som bare pøser milliarder på å finne ut av det greiene her? Så for meg så var det jeg ble den enorme tilliten jeg hadde til akademia og science da, fikk en knekk. Fordi jeg skjønte at det er politiske prosesser, kulturelle prosesser, ting som skjer før vitenskap blir utført, da, som fører til at kanskje man ikke forsker på disse tingene så mye. Da. Det her 20 år siden, og den dag i dag så er det jo mye mer åpent og mye mer forskning på disse tingene. Og det har jo, da var det ekstremt tabu. Nå er det åpner opp. Og det skjer veldig mye bra forskning på det. Så det er en prosess. Det er en utviklingsprosess. Men for meg personlig da, så måtte jeg måtte forstå dette her da. Så jeg begynte å lese veldig mye. Først, jeg fikk en veldig dragning til andres beretninger om nær døden opplevelser. For det fantes forskningsgrupper på den tiden som samlet veldig mye historier om folks nær døden opplevelser. For jeg fant veldig mye likhetstrekk med dem da. Folk som har opplevd ut av kroppen opplevelser, at bevisstheten er separat fra kroppen, og reiser inn i andre dimensjoner og sånne ting. Så jeg følte meg litt sånn sett. Jeg hadde veldig få mennesker å dele den opplevelsen her med. Ingen liksom, kompisen min, så vi gikk jo dypt ut dette, men møtte ikke så mye forståelse, og det forstår jeg godt, fordi folk redde for liksom, drugs-tematikken, og er du blitt gæren, og alt det der. Men i min entusiasme så prøvde jeg liksom å snakke med foreldrene mine, og alle liksom, bare, vet dere hva? men det er, og det skjønner jeg jo, er jo en naiv approach.
Det kan også handle med at altså, tung rus er jo også, har jo liksom skylt over, over liksom verden i mange tiår nå. Og ja, ja. Man ser liksom på en måte, hva er foreldres aller, aller største frykt? Ja, ja, ikke sant. Det er jo nesten, jeg vet ikke hvilken som kommer på første pass, om det er, nei, det må være helt oppe. Om det er prostitusjon eller om det er narkotika. Men blir heroin, altså, på en måte bli rusavhengig er jo liksom foreldres aller største mareritt. Ja. Og dette her er jo så, det er interessant med psykedelia og narkotika, for det er jo beslektede ting det her. Noen blir du dødsavhengig av, noen, gjør, altså, noen gjør det for at de er avhengige, noen gjør det for opplevelsen. Altså, det er et stort liksom, univers. Da. Det er det. Og for at samfunnet skal gå rundt, så er det sånn, på en måte, det er sånn, jeg, min teori er jo liksom, at, at hvis man bare sier at all drugs setter vi borti der, så er det, liksom, det er jo tryggest for at liksom, samfunnet blir veldig stabilt. Da. At folk gifter seg, får barn, går på jobb, at det er minst mulig outliers i hele systemet, at liksom, ting bare glir sakte men sikkert, og så dreper man de liksom linjen litt sånn, ja. Nå er jeg veldig på Marvel her nesten jeg fortsetter jeg er helt enig i det og det er fornuftig og jeg, liksom, jeg advokerer ikke disse tingene det var en fase jeg gikk gjennom som 20-åring og jeg forsket på det her personlig i 4-5 år og så la jeg det fra meg og siden da så har jeg ikke tatt opp igjen og jeg, det er ikke noe jeg anbefaler noen å gjøre heller uten i hvert fall å gjøre omstendig research og det har sine faremomenter helt klart. Man skal ha respekt for disse tingene. Og som du sier, det er, jeg er for å klassifisere det som rusmidler. Jeg er ikke nødvendigvis for liksom, straffepolitikken, men jeg mener det er et rusmiddel, uansett hvordan man vrir på det. Og man putter i seg, og det skjer en endring. Men den endringen som skjer er interessant, og kan liksom gi oss svar da, på ting, og kan brukes i terapi i sammenheng. Du har jo hatt noen forskningsprosjekter hvor du eller sånn eksperimentelle behandlingsprosjekter hvor du gir for eksempel psilocybin til i sånn palliativ behandling, kreftsyke, folk som skal dø. Og det som er morsomt, det er jo for å fjerne dødsangst. Og hvorfor forsvinner dødsangsten? Altså, jeg har også mistet dødsangsten da, i en alder av 20. Ikke at jeg hadde tenkt noe særlig på det, men jeg bare innså at bevissthet er ikke knyttet til denne kroppen. Og jeg skjønner hvorfor man bruker det til palliativ behandling, fordi ja, det er en opplevelse som kan gi deg trygghet, da. At det er ikke så farlig. Du må jo ha reflektert over sånn der, hvorfor, en ting er at man sånn tester ut, altså en ting er at, liksom at ting er smertelindrende. Det tenker jeg på i mitt er logisk. Vi finner noe som på en måte gjør et eller annet med nervesystemet vårt. Jeg har vondt her, eller vondt inni meg, eller i hodet. Dette her lindrer den smerten og gjør meg liksom bedøvet og sånne ting om, men alle de historiene, på en måte, alle de her podcastene og alle de samme menneskene vi driver og nevnte til hverandre før vi spilte inn podcastene og sånn også, og det er de millioner av mennesker som har hatt disse opplevelsene her, som åpenbart, på en måte, det er jo reelt at dette er så mange mennesker som forteller om det samme, at det er den her, som du beskrev egentlig nå, så må man gå tilbake og sånn, hvorfor skjer det? Hva er det liksom, hvorfor har vi akkurat, hvorfor sendes vi inn i en sånn, tilstand hvor vi da, reelt eller ikke reelt, begynner å kommunisere med noe, med noen, at det må være en grunn til at den triggeren ligger der, akkurat som, skal vi si, at den triggeren trigger hva som helst med annet, altså at det er, reflekterte du over det, sånn at det må jo være en grunn til at hvis jeg gjør dette og dette og dette, og folk har gjort dette her i tusenvis, kanskje titusenvis av år, så må det jo være en grunn for at kroppen reagerer som den gjør. Ja, det stusset jeg faktisk på. Det jeg stusset på i etterkant var liksom, hvilken darwinistisk eller evolusjonær funksjon har en mystisk opplevelse. Jeg tenker liksom 99,9% av alt vi tenker å gjøre er biologiske programmeringer som har en eller annen darwinistisk funksjon. Da. Vi er sosiale vesener, vi tenker hierarki, vi tenker overlevelse, men kanskje mer sosialt enn fysisk nå, men likevel så er det samme programmeringene veldig dypt i oss. Og den opplevelsen og den impulsen, ja, klart, religion kan jo si at du har en darwinistisk funksjon, at en gruppe mennesker har samme trosystem, ja. Og vi er programmert til å ta vare på trosystemene våre, og det tror jeg også er en av grunnene til at det er vanskelig å gi fra seg trosystemet, både for vitenskapsmenn og spirituelle og religiøse. Alle synes det er vanskelig å gi slipp på noe man tror på. Men skal også sies at jeg tror også religioner har hatt et par gode timer som man aldri nevner med religioner, er jo liksom en videreføring av historier og forhåndsregler som også vil ditt, altså mennesket av den religionen eller den kulturen vel da, som på en måte passer på at du ikke
driter I leieren din eller på en måte gjør dette mot liksom en annen partner og så videre. Altså det et par leveregler der som har vært liksom til the greater good da, som også videreføres gjennom religion mye lettere enn kanskje regler og dogmer. Altså typ religion og historier liksom de to mest sånn effektive måtene å bringe ting videre på da. Ja. Ja, det har jo den helt klart den funksjonen. Så og det som slo meg etter den opplevelsen nå jo at før den opplevelsen så var jeg veldig antireligion og sånne ting, og det jeg har jo mine meninger om religion enda, men jeg så litt mer nyansert på det da. Og du ser at det faktisk en dyp innsikt i alle verdens religioner, I hvert fall I kjernen av hver religion, så var det en mystisk tradisjon. Som handler mye mer om direkte kontakt med Gud eller det guddommelige eller sjelen og du har så det kabbala I jødedommen eller sufisme I islam eller gnostisisme I kristendommen alle disse er veldig, veldig like egentlig det bare de observerer det samme fenomenet gjennom forskjellige fasetter og snakker om egentlig konsepter som kompatible nesten også med moderne fysikk I forhold til singulariteter og syklusen I universet sånne ting jeg tror det vært gjort mye dyp innsikt I verdens religioner og så har det selvfølgelig danner det seg selvfølgelig ekstremt mye politikk og svada og kultur og alt det der rundt skrifter og dogmer og alt det der så det jo det menneskelige psykologi men I kjernen av det så var det veldig mye riktig og det det som slo meg liksom, buddhistene, nå skjønte jeg liksom, det her buddhistene snakker om fordi jeg opplevde selv at jeg var hinsides tiderom, tidløs. Jeg hadde den mystiske opplevelsen da. Og etterkant så hadde jeg noen år hvor jeg liksom eksperimenterte ganske mye med mye forskjellig av disse tingene, bare for å forstå mer og liksom kartlegge effekter og sånne ting. Og jeg sånn, kan vel summere opp at liksom det å transcendere eller gå forbi det menneskelige egoet, det jo egentlig ikke så vanskelig. Det en forholdsvis lav terskel til det, men det som det, og det, den fellen de spirituelle miljøene ofte går I, som bruker disse stoffene ofte, det jo at man jager liksom den opplevelsen veldig, I stedet for å gjøre, altså integrere den da. Det jo integreringen, og det å på en måte bruke det prinsippet til å bli et bedre menneske, eller utvikle seg selv, som interessant. Ja, for det jeg lurer på, liksom, hva du legger I som den store gevinsten av å kunne liksom, rekke ut, og det å rive ned sine egne, skal vi si, sperrer og forsvarssystemer, og skjønne mennesket, sinnet, og liksom få mer komplett forståelse, at det er en slags, skal vi si, hjelp, eller en hack fra naturens side, eller noe som ligger I oss, at hvis du trigger det på den måten, så kan du åpne opp og skjønne egentlig hva menneskeheten deg selv handler om, eller det liksom... Enda større at det handler om noe sånn større eksternt, at du sånn begynner å kommunisere med, for det veldig mange som snakker om at du begynner å kommunisere med krefter og ting som de ikke forstår hva at det noe som større enn dem selv igjen. Jeg hadde ikke trengt til å gå til disse ekstreme lengdene for å ha en sånn opplevelse, kanskje. Kanskje jeg var såpass blokkert og såpass opphengt I mine egne trosystemer, I min egen tro på at jeg hadde en rasjonell og vitenskapelig forståelse av universet, at jeg ikke kunne se forbi det. Men du har jo veldig mange mekanismer som også har vært brukt I spirituelle tradisjoner gjennom hele historien. Alt fra liksom pusteteknikker, meditasjon, yoga, ulike praksiser, og også kreative hobbyer og sånne ting. Altså, det veldig mange måter å komme inn I den flyttilstanden hvor du I ett med øyeblikket og gå forbi trosystemene. Da. Jeg tror alle som kreative og som har lagd musikk eller skrevet noe, på at jeg har vært I den zonen 100 ganger før. Ikke sant? Uten egentlig å bruke noen rusmiddel, men det bare tar veldig lang tid å komme dit. Da. Ja, men du har oppdaget, du har følt den, og du har vært der. Og så liksom, ja, jeg tror det blir lettere og lettere, og man kan på en måte, det som du sier, det veldig lett å komme dit, og man kan komme dit flere ganger. Du ikke sant, alle de sånne rockartister som snakker om at LSD, så blir på en måte nesten sånn der highway til den tilstanden da. Det blir også sånn ekspressbuss til dit du kanskje vil, for alle som har opplevd den der at ting bare kommer av seg selv, og du skjønner ikke hvor det kommer fra. Det den kreative flowen, bare sånn der ordene ramler ned, karakterene snakker til deg, musikken bare legger seg helt perfekt ut, og bare sånn, hva skjedde nå liksom? Det bare ordner seg, og den kanskje den blir kanskje kreativ, og så
hekta på då. Ja. Och sånt bara som vad skedde? Och så prövar finna grund till det och så var det en rus som ja. Men det är väldigt gott poäng. Det är akkurat det det handlar om och det är funny med det. Det är nog med att när man lägger egoet till side och trossystemet till side så har vi ett reservoar av liksom kreativitet och inspiration. Du är i en flyt och du kommer i zonen. Och det har blivit så pass liksom det är så pass folk är så pass klara över det, liksom Silicon Valley för exempel, där chaser de den där hela tiden, för de vet att de bör finna på the next big thing och kosta vad det kostar vill. Google gick på Burning Man för att rekrytera nya CEO:en sin liksom och de har liksom vi ska utforska kontorlandskap för att göra det mest möjligt att folk kommer in i säsong och folk mikrodoser på LSD på jobb liksom för att liksom finna ut hur kan vi lägga den nästa bästa appen. Så folk har jag menar att marknaden har skönt värdien av den flow tillstånden och det är lite kul. Ja, det är nog av en eller annan inte i förbindelse med narko något som jag bara husket ett intervju med Jo Nesbø hvor han fant liksom sin skrivezon då hvor han fant flyten så var det som att han hade ett kontor på ett väldigt flott ställe i Oslo med utsikt över fjorden och hela pakka och ett fantastiskt läckert dyrt skrivebord då. Men det var det enda stället han inte kunde skriva böckerna sina var där då. Så där han fant alltid roen og flyten og hvor ting gikk på automatikk, var der det var mest travelt da, på kaféer, type kaffebrenneri på Sandøshaugen har det vært sånn stamsted, ja. Flyplasser og sånne ting. Ja, det er sånn, det er mange forfattere sier at liksom, de må på travelsteder for å finne den greia, og da blir det jo når du først finner de tingene som gjør at du lykkes med å få fram de tingene fra å stange til dette her, så da oppsøker du de samme tingene om igjen, da, og du chaser jo den der, de tingene som får deg til å funke bra i livet. Ja, det er sant. Det er kult. Ja, hvor var vi? Men flyt, jeg driver jo også, som jeg nevnte i sted, med en sånn flammedans, noe som heter Poi, som også er en sånn en kreativ uttryksform. Da. P-O-I? Ja, P-O-I. Det er, svinger rundt på noen kjetinger med noen flammer på. Men har du brent det, eller? Ja, et par ganger. Men det er noe som tar meg skikkelig inn i nu, da. En utrolig givende, for meg, kreativ uttryksform. Så ja, jeg bare nevnte det. Det er bare... Med kjettinger sånn i form av rytme, at det svinger helt på en måte perfekt i systemet? Ja, det er du utfører en dans eller en slags bevegelse til musikk gjerne med disse tingene. Men poenget er liksom at du kommer veldig inn i nå da, og du bør jo være konsentrert ellers så får man straff. Toucher det innom sånn der, det var bare noe jeg har vært innom sånn helt tilfelligvis i dag, som hvis det er blindspor, men sånn kinetisk energi, og så er det jo på en måte, det er kanskje en gateway til telepatisk energi og sånn også. Ja. Er det for det med kinetisk energi, det er vel mye sånn også at, som jeg har sett liksom går igjen, mye at, du må gjerne forklare det, jeg greier ikke å forklare det, men at det er også noe som, det er noe som tilfredsstiller oss, men for eksempel, jeg hørte Hans Christian Smeser som har vært her, driver løpepodd, han drev å snakke med en eller annen løper som jeg aldri husker navnet på, som drev å øvde hver morgen med rep, og det er et eller annet på en måte, sånn der har du sett de her, han Rafael, han tørteren som har den der, de greiene som på en måte du svinger helt rundt, som på en måte når du får de til å gå helt sånn der, i et system hvor det ikke treffer kroppen når du slår deg, så på en måte det er noe sånn, ikke orgasmisk med det, men det er sånn tilfredsstillende med det, at det er sånn kinetisk energi som på en måte bare, vil jeg gjette for at det er et stikkord der, da. Det er veldig godt, ekstremt på, rett på, spot on. Ja, det var det, ja. Absolutt, absolutt. Ikke gærent. Nei, ikke gærent. Hvis noen vil ha foredrag på det greiene her, så bare sikkert det. Ja, gjerne. Absolutt. Være i flow med liksom, kinetisk energi, sentrifugal kraft, sånne ting. Men er det noe som er interessant inn i bevissthetens verden? Fordi altså, det med telepati, det er jo kanskje et enda, liksom, skal vi si... mer tabubelagt område å prate om? Telepati? Ja, så tabubelagt, jo, det har jo for så vidt vært det. Alle er jo klare over at mange mener at det er klare over fenomenet. Men det som er morsomt med telepati er jo hvor mye etterretningsagenter eller etterretningsorganisasjoner har forsket på det, med formål om å spionere på andre stater og sånn. USA og Russland har jo
har en del programmer på det. Har man kommet noe lengre med liksom forståelsen av telepati, eller så er det fortsatt en gigantisk myte? Nei, ikke sant? Jeg tror man har klart, og man har sånne random number generators, som jeg tror man har klart å påvirke. Altså generatorene produserer masse tall, og så skal man konsentrere, prøve å påvirke liksom... distribusjonen av tall, da. Du ser statistisk sett etterpå at her har det vært en ekstern påvirkningskraft. Jeg vet at det har vært noen sånne eksperimenter, jeg vet ikke så mye om det. Mm. Men jeg vet nok til at det har vært interessant nok til at man fortsetter å forske på det. Terje Toftnes var jo her, kjenner du han? Ja, absolutt. Han var jo inne, vi touchet vel gjennom telepatiet sist, og da dro han fram en sånn ganske kjent eksperiment hvor to mennesker eller sånt har stått på hver sin side av bygningen og greid å kommunisere eller sånt. Okay. Så det er sånn der, ja, sånn der, men det er sånn det er sånne pussige anekdoter og outliers. Man, det er bare sånn, hvis det er noe der, kan man ikke bare faen finne ut av de greiene, eller bare, debunker det for en gang for alle. Men kanskje vi har litt for høye krav da, til den type informasjon som skal formidles gjennom telepati. Ja. Altså, vi har jo kroppsspråk, og vi har en forståelse når du kommer inn i et rom, ikke sant? Du kjenner på viben, og liksom, her er folk glad eller alvorlige. Mm. Jeg tror det er mye av det som går usagt, som bare er så i det spektret som er utrolig vanskelig å måle, eller måle empirisk, men som bare vi tar som for gitt. Da. Ja, det der er superinteressant. Kommunikasjon med dyr, ikke sant, sånne ting. Mm. Jeg synes det er å komme inn i et rom, eller sånne ting som skjer i nærværet, på en måte. Så, altså, jeg tror det er en blanding av alle de følelsene og aspektene, og det humøret og den dagsformen du kommer inn i rommet med, ja. Blandet med kanskje en tilleggskomponent som vi ikke greier helt til. Så det er jo det her, et par ting jeg kom på underveis her, for eksempel det at noen stirrer på oss, er det sånn der en sånn kjent følelse at noen stirrer på oss. Mm. Déjà vu, det at det er noen i rommet, eller altså at det er noe som du ikke kan... Du føler at det er noe. Visste du at hjertet produserer veldig kraftige elektromagnetiske bølger? 5000 ganger kraftigere elektromagnetisk stråling fra hjertet enn fra hjernen. Så hjertet utsonder et elektromagnetisk felt rundt kroppen. Og HeartMath Institute har gjort en del forskning på det, og de har funnet ut at de elektromagnetiske bølgene fra hjertet synker med hjernen, så det er en slags elektromagnetisk kommunikasjon. Ved siden av selvfølgelig liksom pulsen og type kjemiske stoffer og sånne ting, men også gjennom elektromagnetisk modulering, da, eller informasjon i bølgene. Og at mitt elektromagnetiske felt fra mitt hjerte kan påvirke ditt elektromagnetiske felt, at vi dermed synker emosjoner, eller at mine, altså det vil si, det de fant ut er at emosjonene påvirker modulering, eller modulerer disse bølgene, at bølgene blir forskjellige da, ut fra hvilke emosjoner vi er i. Mm. Og at siden de påvirker min hjerne, kanskje også de kan påvirke din hjerne da. At vi plukker opp, at det kan være mye sånn underliggende informasjonsfelt da, som vi utsondrer. Så hjertet også har jo også en del nerveceller rundt seg, og det har sin egen hjerne, og det er også magen for så vidt. Så vi har liksom, det er mye informasjon da, som foregår her. Er dette her liksom, dette er et typisk eksempel på hard science mot hva kan være mulig? Fordi at ja. Det er sånn der, enten snakker vi om hva som foregår inni kroppen, eller så snakker vi om hva liksom kroppen er i stand til å gjøre med omgivelsene. Altså det er jo liksom på en måte det eneste interessante hvis du er på hard science-biten. Ja. Altså, da er jo spørsmålet bare å finne et eksperiment da, som tar hensyn til parametrene vi ønsker å undersøke, og så definere det presist nok til at man klarer å finne data som man kan kvalifisere. Det absolutt mest irriterende for vitenskapen og hard science må jo være kjærlighet og forelskelser. Ja. På en måte, hvor, altså på en måte sånn der kommer jo ingen, altså der vet vi jo en del, men vi vet jo fryktelig lite. Hva i helvete er det som skjer med oss? Ja, ikke sant? Altså, den biologiske forelskelsen er jo for så vidt, vil jeg si, har ganske en darwinistisk logikk, vil jeg tro. Du har dyr også som lever i parforhold hele livet. Men handler det bare om kjemi? At vi, altså på en måte kjemiske prosesser også når vi... Sånn. Mitt inntrykk er at det gjør det. Men også, jeg har jo i mine egne opplevelser ført den personlige kjærligheten selvfølgelig, men også den mer tidløse, uendelig bevissthet, uendelig ukondisjonelle kjærligheten. Ja. Og den er den mer spirituelle slaget. Hvordan fungerer den da? Hvordan fungerer den? Jeg følte den dagen, den opplevelsen jeg akkurat beskrev i sted. Mm.
en enorm kjærlighet til livet og alt som eksisterer. Og I det øyeblikket der og da så, så jeg på, liksom på plenen og bladene og trærne, og hvert gressstrå lå perfekt. Alt var I sin liksom, ytterste perfeksjon, og det yes. kunne ikke vært annerledes, og det, det var noe utrolig vakkert I det da. Etter den opplevelsen så, så skjedde det noe spesielt som ikke var en konsekvens av rusmidlet eller stoff I seg selv. Jeg helt overbevist om fordi jeg 3-4 måneder etterpå så, så glødet livet altså, det var en utrolig magisk tid yes. Og jeg følte denne dype freden og kjærligheten inni meg da. Og det, det vil jeg si den kjærligheten så, ja, vanskelig å forklare vitenskapelig kanskje men, men min personlige på en måte altså, jeg det filosofiske tankesettet som jeg nå på en måte abonnerer på, hvis jeg skal abonnere på noe, ja. Det som man kaller for non-dualisme. At det ikke noe, noe separasjon mellom subjekt og objekt. Altså subjekt og objekt opptrer samtidig og det samme. Altså det vil si observatør og det observerte, det ikke noe distinksjon mellom det. Og det klart, på, når vi ser på det liksom gjennom, gjennom kvantefysikk, da, så, så jo det egentlig ganske stor agreement med hverandre. Fordi det ikke noe distinksjon mellom dine atomer og mine atomer, og dine atomer popper inn og ut hele tiden av kroppen, så, så struktur og mening opptrer på et, litt, et makroplan, høyere plan oppe, men dypest sett så vil jeg tro at alt forent. Da. Det tror jeg vi vil komme til å kunne forklare med fysikk etter hvert, at universet altså, det vi kaller for kvantesammenfiltring eller quantum entanglement, at kanskje alle, altså alle partikler entangled, og til enhver tid vet hvor alle andre partikler og at universet hele tiden altså en sammenhengende organisme da, som hele tiden oppdaterer seg selv og opplever seg selv og liksom ut, altså, ja, ja, gjør seg selv mer og mer kompleks. Men dette her, jeg kan ingenting om kvantefysikk. Jeg tror de færreste kan noe som helst om kvantefysikk. Jeg tror jeg har lest om det, vi har forklart det 1000 ganger, men jeg tror jeg fortsatt ikke forstår det. Nesten litt som kryptovaluta. Ja, det ikke sant. Det et kjent quote fra Richard Feynman, eller en kvantefysikkens fedre, at hvis du tror du forstår kvantefysikk, så forstår du det ikke. Eller et eller annet sånt. Ja, ikke sant. Så jeg forstår det ikke ærlig, og det ikke selv, så veldig anvendelig for menneskelig logikk, fordi man snakker om superposisjon, at en partikkel kan være to steder samtidig. Jeg tror vi trenger noen sterkere, I hvert fall jeg trenger noen sterkere analogier eller et eller annet sånn, en enda enklere ja. Måte, fordi kvantefysikk og men du kan si, begrepene fanger jeg ikke. Nei, men at to atomer kan være entangled, da, eller to partikler kan være kvantesammenfiltret, det har man jo verifisert I laboratorier. Man gjør noe med, man belyser noen laserstråler på et eller annet partikler. På en eller annen måte så manipulerer man karakteristikkene med en partikkel, og så ser man at den andre partiklen som kvantesammenfiltret, at den speiler nøyaktig det samme som skjer med den. Da. Så det kommunikasjon der, instant, fortere lyset. Og det de sier teoretisk, de har ikke fått testet dette, men det de sier at den kvantesammenfiltringen vil være gyldig uansett om den partiklen på andre siden av galaksen. Så da har du informasjonsoverføring, umiddelbart, og det vil jo være et brudd på Einstein sin forståelse av romtid, for da vil det være begrenset av lysets hastighet. Så hvis, som jeg snakket om I sted, romtiden har en, hvis det finnes en dypere forklaringsmodell, og det gjør det sannsynligvis, altså det finnes en dypere realitet som forener romtiden på tvers av liksom, altså hinside tid og rom, da. Så det nærliggende å tro at informasjon non-lokalt, da, tilgjengelig overalt, I hvert punkt I hele universet, så det til, den samme informasjonssettet tilgjengelig. Da. To partikler på tvers av galaksen kan kommunisere med hverandre hvis de sammenfiltret, og kanskje alle partikler sammenfiltret. Så basically at hvor enn man I universet, så kan man lese informasjon fra andre steder I universet hvis man vet hvor man skal, hvis man har karten og et veldig bra Google-søk der ute. Universalt Google-søk. Ja, I prinsippet. Ta et holografisk bilde da. Et hologram. Du har kanskje sett et hologram som kan, hvor du ser en todimensjonal flate, og så får du opp en tredimensjonalt bilde hvis du tvister litt på det. De hologrammene de blir laget på en helt spesiell måte, hvor de koder inn totaliteten av informasjonen I fotografiet, blir lagret I hvert punkt I det bildet. Gjennom man bruker en laser og lager et interferensmønster av liksom lysbølgene da, som oppstår
på et fotografisk med fotografisk plate. Mm. Men altså poenget bare at de får til å lagre informasjonen om hele objektet på hvert punkt av objektet da. Så uansett om du knekker den holografiske platen i to, så vil du få hele fotografiet opp da. Det må bare ærlig innrømme at du mistet meg. Ja, jeg mistet meg selv også, men... men jeg tenkte på, sånn det... altså, kan kvantefysikken også gjøre det... Det blir jo en lekker overgang, da, til på en måte at kan det være at noen der ute, andre civilisasjoner, som på en måte kan finne oss... Ja, var det ikke det? Skjønte jeg det riktig, kanskje? Jeg tror du liksom rettleder meg inn i det her nå, for jeg tenkte sånn der... Ok, men hvis det kan skje der på forskjellige steder av universet, at, liksom, på en måte at den speiler den, så vil jo da liksom noen som sitter ute bare sånn... veldig lett kunne oppdage hvem faen andre er som driver å styre ut universet her. Godt poeng. Kanskje universet egentlig ikke er, eller så galaksen kanskje ikke er så stor for en annen sivilisasjon som det virker for oss da. Mm. Akkurat som jordkloden virker som en uhorvelig enorm ting for neandertalerne, så er det kanskje for oss nå, så vet jeg at vi kan komme oss til Kina hvis vi vil. Så når vi smalte den første atombomben, da var det som hele universet bare sånn, shit, okay. Melkevei, altså hallo, her snakker vi, her går det unna. På tide å bryte inn. For 200 år siden så drev det jo liksom å krige med kniver. Så det var grunnen til at jeg ville snakke litt om bevissthet og om virkelighetsbildet vårt, da. Og hvordan vi forstår verden gjennom virkelighetsbildet vårt. Fordi kan vi forstå UFO-fenomenet gjennom dagens virkelighetsbilde? Mm. Er det tilstrekkelig? Eller blir det litt som å be en neandertaler forklare hvordan en iPhone fungerer, da? Det er mulig at vi snakker... en så stor liksom, separasjon da, mellom vår nåværende modell og hva vi prøver å forstå her. Da. Mm. Jeg tror bevissthet har mye å si for hvordan vi snakker om UFO-fenomenet og forstår UFO-fenomenet. Og jeg tror ikke en materialistisk, reduksjonistisk approach, også forstå universet som en samling av fysiske objekter og fysiske livsformer, jeg tror ikke det er nok til å forstå UFO-fenomenet. Du snakket kanskje med han om hesten som Hestedalen fenomenet, jeg husker ikke hva han heter. Erling Strand. Dere snakket litt om UAPs og UFO-er og grunnen til at de kaller det UAPs eller Unidentified Aerial Phenomena er jo også fordi kanskje ikke det er fysiske objekter alltid, ikke sant? Vi snakker om ikke fysiske objekter, ikke fysiske objekter som blir til fysiske objekter, og så videre, og så videre. Og så er det også en fin rebranding, da. Så det er for at du skal søke på UFO på Google, eller, så er det et belastet ord. Det er veldig, ikke det feteste tingen å dra fram på. Men jeg insisterer på å kalle det UFO-er. Det liker jeg. Old school. For å trigge folk. Også fordi, liksom de kaller det hestehandfenomenet, og det kan vi tro på, fordi da slipper vi å forholde oss til implikasjonene ordet UFO-er bringer, da. Jeg mener at mange mister litt sånn hodet og blir veldig følsomme når man snakker om UFO-er, fordi implikasjonene er så enorme. Mm. Så det er allerede der som mister vi objektiviteten litt, fordi implikasjonene av fenomenet gjør at det påvirker holdningen vår før vi engang begynner å forske på det. Da. Ja, nettopp. For det er ikke sånn at datagrunnlaget på UFO-fenomenet er så svagt at vi bare må spytte på alle som snakker om det, på en måte. Det er tvert imot, det er ganske bra datagrunnlag for man må erkjenne at det er observert teknologiske objekter, kunstige objekter i himmelen som ikke er produsert av liksom Kina, Russland, USA. Det fascinerende med Erling var jo at jeg visste jo ikke helt hva annet det prøvde med hesttalen, og hvor liksom inni hvor langt ut han gikk da. Mm. Men for han så var det mer sånn, jeg aner ikke hva det er, eller om det er noen folk inne, altså det spiller ingen roll for meg. For meg er det bare, altså det er lys, det er objekter, det er fysikk, det er et mysterie. Jeg forholder meg ikke til hvor de kommer fra, eller ikke. Så på en måte, han var veldig lite interessert i den hele på en måte. Den perfekte holdningen, det er den holdningen man må ha. Så han var sånn, jeg vil vite, det er et lys der oppe, jeg lurer på hva det er. Så tenkte jeg sånn, nei, men har du ikke, er det ikke noen inni her da? Så vi må jo snakke, altså hva agendaen er. Jeg elsker å snakke om det også, men det blir mer fra spekulativt perspektiv. Men som en vitenskapsmann, så må du jo være totalt agnostisk, og
bara erkänna ok ett fenomen till I naturen av alla dessa fenomen som uppstår låt oss forska mer på det. Det måste ju vara mangelvare liksom väldigt väldigt sällan att liksom du är så intresserad bara så nej nej det kunde inte det är ju bara ja men det här är bara ett fenomen. Det är ju förklaringen här vi måste bara finna ut vad det är. Nej men herregud måste du börja surra med aliens. Nej så det var nästan den där med bara så mycket mer sindig av Erling då Ja men det är väldigt sunt då. Det är tegn på integritet syns jag. Och väldigt väldigt bra. Ja. Och det är I ufologin får mycket pepper men det är någon där som är otroligt duktig alltså. Och jag har följt ufologi länge. Är det en term ufologi då? Ufologi det är ett pseudoscientific fält ja. Kan vi kalla oss. Med en liten undersjanger bro science under där också. Och haugevis med charlatans och svindlare och hoaxers och så där ett helvete. Ja, det hörs ut som en magic the gathering grej. Så olika sånt spel så du hoaxern hade den kraften och sånt. Det kort spel på. Så det är problematiskt helt klart, men det borde inte vara en turn off för en vetenskapsman som önskar finna svar. Och det är liksom grejt fenomenet kan inte lätt replikeras I sitt laboratorium och vi har prisgitt de datainsamlingsmekanismerna som finns I befolkningen. Och när det någon gång slik att luftförsvaret världen runt, de sitter på de bästa observationsutstyrena och är mest där on location kan du se. Si. Så du har det skärningspunkten där. Mm. Men och så har du också det faktum att det är hvis du har ett fenomen som så det är inte så lätt nödvändigtvis att samla in och få bra footage och om du får ett bra footage så är det enten liksom det var inte bra nog eller det var fake eller alltså det är nog mycket bra där ute av I alla fall de äldre fotografierna som jag vet som är med stor sannolikhet är äkta fotografier av flygande tallerkener basically som är bra men du kan inte konkludera något på det ikke sant? Men det att man inte har konkluderande data bör inte vara till hinder för att utforska något för det hade inte kommit någon väg. Det hade sitter I hula var ända liksom. Låt oss bara hoppa zooma lite ut och hoppa in på intressen din här. Du har ju varit hos Henningsverden två gånger och snackat om det här. Jag anbefaller episoden där hvis du blir mer sulten på mer UFO-prat och Henning hade ju bra spørsmål på transporter. Det måste ju vara väldigt frustrerande intresse där för detta är ju något du har intresserat dig för I över 20 år. Ja, i snart 20 år ska vi se. Det kom morsomt och grunden till att vi snackade om bevissthet och min upplevelse med psykedelia och sånt då. Det var att de överlappar väldigt jag hade inte skönt eller tagit UFO-realiteten seriöst hade det inte varit för att jag hade haft den upplevelsen och de upplevelser jag hade I eftertid. Hvor jeg kom veldig I kontakt med den ideen om at det finnes forskjellige bevissthetsplan. Det her ikke det eneste som... Det finnes mer enn det vi kan se her, for det hadde jeg sett selv. Jeg hadde sett landskap, jeg hadde sett entiteter som opererer på andre bevissthetsplan. Og det høres helt far out, ikke sant? Ut for den vanlige mannen I gata. Og I hvert fall den reduksjonistiske materialist, som en fysikalist. Det høres helt insane ut, men jeg på en måte hadde sett det såpass mange ganger selv, og det var veldig naturlig å koble opp til UFO-fenomenet. Selvfølgelig leste jeg veldig mye av de dataene og den forskningen som har blitt gjort, for det har blitt gjort, som sagt, ganske mye bra. Og jeg synes det litt funny, en morsom observasjon, at den liksom vestens, eller vår subkultur, har liksom plukket opp den realiteten I mye større grad enn akademia, fordi det så mye tabu rundt det. Men du husker Osmania før I tida? Jeg synes det så morsomt. Utenfor Osmania, det denne nedtagging av bygningen, disse outcastene som bor der. Og utenfor der så hadde de en sånn UFO I metall, husker du den? Det var en sånn svær flyvende tallerken som var... Og så på alle sånne psykedeliske festivaler og sånne ting, så det alltid aliens og UFO'er veldig mye til stede der. Og det, jeg tror det handler om, det har sevet inn I kulturen vår, den kulturen, subkulturen nå, på grunn av folks opplevelser, og folk liksom ser at det flere dimensjoner tilgjengelig. Og parallelt med denne da. Og jeg tror ikke UFO-fenomenet stammer nødvendigvis fra en annen planet. Jeg tror vi må forstå mer av... parallell eller alltså detta verklighets jag tror verklighetsspektret är bredare än det vi tror då. Att det finns parallella verkligheter och livsformer. Ja, så det lägger du I alla fall I UFO-fenomenet och ufologi att detta är inte något vi inte förstår som föregår på jorden men att detta här måste vi vara öppna för kan vara från helt andra steder än jordkloden.
Ja, eller fra jordkloden, kanskje. Fra, kanskje de kanskje allerede der. Men ok, nå begynner vi litt plutselig på den spekulative delen. Og, okay, her er det veldig mange som bare vil falle av med en gang. Okay. Fordi vi allerede, da liksom... Skal vi ta historien først? Eller? La oss ta the hard science først. Ja, og så kan vi spekulere litt etterpå, selv om det er fristende. En god plan. Fordi i det siste... Grunnen til at vi snakker om UFO nå, er jo fordi det har vært litt blest om det i det siste. Spesielt da i USA. Og det som det startet jo i liksom sånn, i hvert fall i det offentlige sånn i 2017 cirka. Og det er litt morsomt at alt det som har skjedd nå, all oppmerksomheten rundt dette temaet og dette fenomenet, og alle disse tingene som har kommet fram fra myndighetenes efforts for å forstå hva det er, alt det har kommet fram helt uten noe press fra befolkningen eller noe som helst, så bare plutselig så kom dette fra US government selv. Det er ingen som har bedt om det, ingen som har sagt noe, gi oss noe UFO-data, ingen sånt. Men plutselig så begynte det å tyte ut da, informasjon og ja, tematikker. Hva var grunnen til det, tror du? Ja, ikke sant? Man må spørre seg litt selv også. Hvorfor skulle US government liksom, ja, nå er det gått 70 år siden den konspirasjonsteorien er begynt, nå må vi bare helle litt bensin på bålet og sette og få liksom, fyr på flammen igjen. For det er jo en konspirasjonsteori som har eksistert lenge, og man kan jo si det er alle konspirasjonsteoriers mor, at US government sitter på skjult UFO-data. Så i 2017 så kom det en artikkel i New York Times som beskrev et hemmelig klassifisert UFO-program som heter ATIP, Advanced Aerial Threat Identification Program. Og det var et Pentagon-basert program, hvis oppgave var å kartlegge og potensielt identifisere hva UFO er, da, og hvor ofte de blir observert og alt det der. Og de samlet inn mye data i sin tid. Og den artiklen som kom i New York Times 2017, det var en beskrivelse av det programmet, og så kom det ut også to videoer sammen med det. Da. Så det var starten på den liksom sagaen der. Hvis man ser litt bak kulissene på hva som var foranledningen til den artikkelen, så har vi en veldig interessant historie, som er litt rar. Og det handler om punkrockeren Tom DeLonge. Har du hørt om han? Nei. Tom DeLonge, Blink 182. Er det han? Ja. UFO-obsessed kar og punkrocker. Og han, gjennom sine kontakter, så hadde han en gig på en Lockheed Martin parkeringsplass. Det var en sånn family gathering. Og han visste jo at her var det potensial til å komme i kontakt med folk som er in the know. Og han holdt denne konserten og kom i kontakt med en kar der, og han presenterte da sin plan om å han formulerte noe sånt som at han ønsket å snakke med dem om hvordan man kan redusere ungdommens kyniske holdninger til US government, fordi det er en del konspirasjonsteorier der ute og sånne ting. Så Tom DeLonge beskriver at han har en del møter med high-ranking officials innenfor Lockheed Martin i perioden etter denne konserten i 2014 eller noe. Og vi vet at det er sant, fordi i 2016, under Hillary-kampanjen der, så skjedde WikiLeaks, og det ble lekket en del e-mails hvor du ser korrespondanse mellom Tom DeLonge og John Podesta, som er Obama-administrasjonens chief of staff og Hillary Clintons campaign manager. Og de snakket om UFO-er. Og på andre på den listen var en som heter en general Neil McCaslin og noen andre Lockheed Martin Skunkworks officials, da. Altså ja, ansatte. Så det er bevis for at de samtalene fant sted. Og ikke bare det, men Tom DeLonge beskriver etter hvert at han kom i samtale med denne femstjerners generalen, som heter general Neil McCaslin, som er chief, som var direktør for et Wright-Patterson Air Force Base laboratorium, som er et laboratorium som jobber med å reverse engineer, eller lære om fiendens crafts, da, hvis de krasjer og sånne ting, og så back-engineer crafts, jeg vet ikke hva det sier på norsk. Ja. Altså... Han sier at han har møte med han og noen andre, og de blir enige om å prøve å få
denne dialogen I gang da om realiteten om UFO-fenomenet. Så de snakker om UFO sammen da I sånne der secure locations. Tom DeLonge og General Neil McCaslin og en gruppe med etterretningsoffiserer. Og I 2016 samme året så oppretter Tom DeLonge To the Stars Academy of Arts and Sciences, og det en offisiell organisasjon. Og med seg så han Jim Semivan, som en veldig høytstående CIA etterretningsoffiser, og så han Hal Puthoff, en vitenskapsmann som også kjent I USA, eller I hvert fall innenfor etterretning, han jobbet for CIA. Blant annet, jeg jobbet faktisk for remote viewing-programmet I CIA, apropos telepati. Og så han Christopher Mellon, som tidligere assisterende forsvarssekretær for Bill Clinton-administrasjonen, og Steve Justice, som har jobbet 30 år som leder for Lockheed Martin Skunk Works. Altså, han har top-notch etterretningsofficials med I den organisasjonen. Mm-hmm. Så Tom, den historien stemmer, da. Den checks out. Og formålet med To The Stars, de holdt en pressekonferanse I 2016, der før den artikkelen, der før folk snakker om UFO I det hele tatt. Liksom. Artikkelen I 2017 I New York Times? Yes, der før alt dette oppstyret. Så holder de en pressekonferanse hvor de sier basically at ja, UFO-fenomenet virkelig, og formålet med den organisasjonen å starte den dialogen, prøve å få mer oppmerksomhet rundt fenomenet. Sånn, da. Og med seg har de også Luis Elizondo, som da var direktør for dette Pentagon-programmet, Advanced Aerial Threat Identification Program. Yes. Så en kjempebra, en liksom solid organisasjon da, med blant annet Tom DeLonge og Luis Elizondo I spissen. Og Luis Elizondo, han opptrådte jo på veldig mange intervjuer senere, og gjennom sitt nettverk så klarte Luis Elizondo å deklassifisere disse videoene som vi nå har sett. Og Christopher Mellon også var med på da, å få disse her ut I allmennheten, og de møtte med Leslie Keen, som en forfatter for New York Times, og hun skrev da den artikkelen, som heter Black Budget Programs og UFOs eller noe. Så det var starten. Så det startet med at Tom DeLonge hadde et møte med noen generaler I en kjeller, liksom. Så det en ganske crazy story, og man kan spørre etterpå, Nå har Neil McCaslin, han har ikke blitt oppfylt opp av noen journalister og sånne ting. Selv om alle den informasjonen her ute, så journalistene kunne gjort en bedre jobb på å følge opp dette her. Det ganske rart, akkurat det. Men selvfølgelig, det har blitt gjort mye bra, så det ikke det. Mm. Og det blir gjort veldig mye, det skjer veldig mye nå om dette temaet, nå som denne rapporten har blitt gitt og sånne ting. Men den rapporten som kom I fjor? Eller? Ja, den rapporten kom nå I sommer. Men bare for å kort summere opp, da, fra 2017 til nå, så var det jo en oppbygning hvor Luis Elizondo, som da liksom, var tidligere I Pentagon, han holdt flere intervjuer hvor han da snakket om formålet med ATIP, hva ATIP hadde funnet ut. Han sier at de har masse bra footage av UFO-er, men disse tre de som deklassifisert. De har andre som 20 minutter lange, hvor du ser tydelig hva vi snakker om. Da. Det sier han. Det hans ord, men han den han sier at han Og Pentagon prøvde å lyve faktisk, og si at han ikke var jobba for dem. Og det endte I et sånt der drama hvor senator Harry Reid, som egentlig var den som hadde startet et program I utgangspunktet I 2008, han måtte ha kommet med en statement og si jo, Luis Elizondo var faktisk ansatt I dette programmet, så det trigget også en hel sånn, litt sånn så litt dårlig ut, sånn for utenfra, hvordan Pentagon håndterte det. Tydelig at det var litt sånn faksjoner innad. Men jeg utrolig at ingen har blitt drept eller forsvunnet I X-Files-style her. Ja, det kan du si. Kanskje var det sånn I tidligere tider. Ja, kanskje. Men så Luis Elizondo det han sier han men alt dette her trigget noe som kanskje mer fruktbart enn den rapporten, og det en uavhengig I granskning av The Inspector General's Office, som fungerer som et sånt politi for Pentagon, da passer på at Pentagon liksom gjør ting riktig.
så de også har satt igång en evaluering av hvordan Pentagon håndterer alt det der da. Det jeg har skjønt, så vidt jeg har skjønt, at det en del faksjoner innad som har ekstremt forskjellige oppfatninger om hvordan vi bør håndtere denne vanskelige realiteten. Da. Mm. Fordi det jo militær politisk, altså det jo problematisk på mange måter. Ja, hvordan man skal forholde seg til det temaet der, som en militærstat. Mm. Så ja, så Luis Elizondo holdt en del intervjuer, han sier at ja, det mer footage, han ble spurt på et tidspunkt, det sånn at US government sitter på fysisk materiale fra disse fartøyene? Og det sier han ja, det kan ikke si så mye mer enn det, men jo, vi har fysisk materiale. Ja, så det ganske sånn, det ganske stor brist i liksom virkelighetsoppfatningen her, om det han sier, og det som liksom den gjengse oppfatningen da, i samfunnet om hva vi får her og sånne ting. Og det de har sagt, og som man kan føle man litt sikker på, det sånn, altså de fysiske objektene, da, har man sagt at dette her noe som på en måte ikke eksisterer, som vi ikke har sett før, som eksisterer på Norge, eller at det kan ha vært konstruert av en annen supermakt eller nasjon? Ikke sant? Det et veldig bra spørsmål. Og det også en av grunnene til at Så i spissen for denne bevegelsen nå, så har US Navy, altså marinen i USA, har vært den som har liksom uttalt seg om det, og vært på ballen da, om det, mens US Air Force har vært ganske sånn stille om det. Fokuset til US Navy har vært på at de har ønsket eller de sier selv at disse objektene her er virkelige, disse fotografiene som har blitt løslatt er virkelige. De har satt på plass noen nye retningslinjer for hvordan man skal rapportere inn disse tingene, og liksom og fokuset til Elizondo og disse som snakker om det nå er jo også det at det er jo en potensiell trussel hvis det er teknologi fra Kina eller Russland som på en måte plutselig har blitt altså de har fått mye mer avansert teknologi da enn USA, og driver og spionerer på USA, og så blir det ikke rapportert inn fordi det er tabu å snakke om UFO-er. Det er jo en fare, selvfølgelig. Men måten, altså det den rapporten da, alt dette snakk om UFO-er, det førte jo til at flere kongressmedlemmer ble briefet, og det ble nedsatt en komité som skulle undersøke hvordan de forskjellige etterretningstjenestene samlet inn og håndterte informasjon om dette, og det resulterte til den rapporten som kom i sommer da. Og den rapporten ble lagd på ekstremt kort tid. Den gruppen som lagde rapporten hadde ikke heller et spesielt høyt klassifiseringsnivå, de hadde ikke tilgang til spesielt mye. De ble også motarbeidet også på visse områder. Så den er overhovedet ikke fullstendig, og den er også en midlertidig rapport. Det skal rapporteres nå regelmessig til kongressen hver tredje måned eller noe. Men den konkluderte med at disse objektene som blir observert er vi snakker om i noen tilfeller teknologiske objekter som ikke de evaluerer at det ikke er fra Kina, ikke Russland, og ikke hemmelige amerikanske programmer. Så det er det den rapporten konkluderer med. Så kan man legge hva man vil i det. Så men hva har man, okay, hva er det som er kommet opp nå da? Hva vet vi? Vi dødelige, hva har vi fått vite? Hva har vi fått se? Og hva er det sies av å være disse fartøyene som har blitt dokumentert? Hva sitter vi på dokumentasjonen? Hvordan beveger det seg? Og hva sier fysikkens lover om det de har sett? Ikke sant. Ja, du har jo de tre hendelsene som har blitt spesielt mye snakket om nå, er disse som er knyttet til disse videoene. Det er tre små hendelser av veldig, veldig mange andre, skal vi tro. Elizondo for eksempel og de andre, men det ATIP UFO-programmet fokuserte på, de hadde fem observables, fem karakteristikker som de brukte for å liksom, kategorisere disse UFO-ene da. Og du har av disse fem så var det
at de altså spontan og umiddelbar akselerasjon, en ekstrem akselerasjon, ble ofte observert. Mm. Det objektet som ble observert under Nimitz-hendelsen, som var en av disse hendelsene, hvor flere piloter så en sånn tic-tac-formet, altså et pilleformet objekt som bevegde seg ekstremt fort. Der har de beregnet at det bevegde seg så fort som 40 000 kilometer i timen. Mm. Kan du bare forklare, altså, for det forklarte vi litt når det var sending, husker jeg, at det er sånn at den akselerasjonen og de kreftene som er der, at hvis et jagerfly skulle gjort det, så hadde det blitt knust, menneskene inni hadde blitt syltetøy og så videre. Ja, ikke sant? Det er bare det er de G-kreftene som er involvert der, er så enorme. Og bare den energien av å få flyttet et så stort objekt så fort. Jeg tror det er en Scientific Coalition for UAP Studies som har blitt nedlagt, som er en organisasjon som forsker på, som nå har begynt å forske på spesielt disse hendelsene og de dataene som har blitt frigitt. De beregnet at det objektet, ja, som jeg nevnte, bevegde seg 40 000 km i timen, hadde G-krefter på rundt 500-600 G. Og som jeg nevnte hos Henning, ja, det ville gjort et menneske til syltetøy. Og energien som krever for å forflytte et objekt så fort, er tilsvarer en atombombe omtrent. Altså, du må ha sykt mye energi da, for å få til den akselerasjonen. Mye tåler for eksempel en pilot i et jagerfly? Jeg tror flyet faller sammen på rundt 16-17 i hvert fall. Ok. Da begynner vingene å knekke og sånne ting, så jeg regner med at med piloten kapitulerer lenge for det. Kanskje 3-4, jeg har ikke peiling. Mm. Men så for at det skal være mulig å være at, hvis det er, jeg vet ikke om det er noen inne i det objektet der, men bare det at objektet beholder sin strukturelle integritet, er kanskje et tegn på at de manipulerer romtiden. Da. At de ikke forholder seg til vanlig bevegelse, altså newtonsk fysikk, for å si det sånn. Mm. At de kanskje har en romtidboble rundt seg, det som kalles antigravitasjon, eller gravitasjonbasert fremdrift. Mm. At de manipulerer romtiden. Og det er jo noe man er enig om, at det krever sykt mye energi for å få til å bøye romtid, eller lage displacements i romtiden. Ja. Og bruke det som fremdriftsmetode. Altså, for en av karakteristikkene i disse objektene er at de har jo ikke noe, det er ikke noe utslipp, ikke noe i de termografiske spektrene som viser at det er noe varme, eller varmeforskjeller, eller utslipp, eller vinger, eller noe sånt som vi assosierer med aerodynamikk, ikke sant? Så de er uaerodynamiske, og de beveger seg ekstremt fort, Kan man være ganske sikker på at de ikke følger naturlovene da? Altså, som er her på jorda? Ikke som vi nevnte i sted, da, ikke innenfor den virkelighetsmodellen som vi sitter på nå, men de følger jo sannsynligvis naturlovene. Mm. Det vil jeg tro. Men altså, jeg tenkte, ja, det var dårlig formulert av meg, men sånn type at de forholder seg ikke til luftmotstand og gravitasjon og sånt på jordkloden. For hvis de hadde forholdt seg til luftmotstand, så hadde objektet tatt fyr, fordi 40 000 km i timen, det er nok til, da blir friksjonen mot luften så ekstrem at luften tar fyr. Mm. Så hadde vi sett det som en komet. Men det gjør man heller ikke. Hvis det er en boble av romtid rundt objektet, så kan du se for deg at luftmolekylene blir rett og slett forsøvet da, med selve romtiden. Mm. Og dermed lager den heller ikke noe sonic, noe sånn, bryter ikke lydmuren da. Det er også en av karakteristikkene. Den lager ikke noe smell heller når den forsvinner. Hva er de ledende teoriene og forklaringene rundt dette her da? Eller er vi på spekulasjonsbiten, skal vi vente på det? Ja, umiddelbart over på spekulasjon, fordi vi har null teorier, liksom. Jeg mener i hvert fall ikke noe som er noe mer holdig enn noe annet. Da. Fordi, men der vi er nå, er at amerikanske myndigheter de erkjenner at fenomenet er virkelig. Det var et konferanse nå bare i august fra i Aviation and Aerospace American Institute for Aviation and Aerospace tonen er en helt annen, tabu er kanskje noe til stede, stigma sånn er noe til stede, men det er mye mindre enn før. Folk snakker om det alvorlig, og folk der snakket de om farene assosiert med liksom fly i forhold til flysikkerhet og sånn da. Så det at det forskjellige institusjoner i USA erkjenner at det er virkelig, og den offisielle posisjonen til US government er at fenomenet er reelt,
en enormt fremskritt. Mm. Og jeg har alltid klaget litt i hodet mitt også, og det har vært så tregt, men vi har gått sykt fort. Det går veldig fort fremover, og jeg tror vi helt i tidlig startfase av et paradigmeskifte rundt hele den realiteten, mm. som vi vil se utspille seg de neste 10 årene. Så vi har ikke dårlig tid, men det der vi nå, sånn... Ja, så det fremdeles det at akademia litt sånn skeptisk, eller de vil ikke ta på det helt enda, men noen har begynt å ta på det veldig. Det vil si Harvard Universitet, astronomiavdelingen der, så det en som heter Avi Loeb, som israelsk astrofysiker, som leder den institusjonen, og de har startet et organisert vitenskapelig prosjekt for å prøve å få bilder og radardata av UFO. Da. Så, og det et konservativt universitet som har begynt å hands-on forske på UFO. Mm. Så det vil jeg si et kjempefremskritt. Mm. Kan du gå litt i noen detalj på hva er det de videoene viser? Og du fortalte oss i episoden om sendingsverden at hvordan de så ut, og at det var også noe som lå under havoverflaten, ja. Altså på en måte ja, så ut som liksom et... Av de tre casene så er Nimitz-hendelsen kanskje den som vitenskapelig sterkest, det den som har flest vittner. Du har vittner både fra båten, hangarskipet, som ser disse objektene her under en øvelse. Du har radaroperatører, vi har ikke radardataene, for de er klassifisert, men radaroperatørene, de sier at de observerte unormale bevegelser i en uke opp til denne hendelsen, hvor de observerte objekter komme fra atmosfæren og ned til havoverflaten på 2 sekunder, 1 sekund, superraskt. De ser liksom bare disse objektene poppe opp på radaren, og så vup, er de nede ved havoverflaten. De så disse merkelige bevegelsene en stund opp til hendelsen. De gjorde tester og forsikret seg om at det ikke var noe error eller noe feil i radarapparatet. Så, men så fort ned i havet, er det ikke noe sånn, ikke, var ikke noe bølger eller noe reaksjon på liksom? Nei, så det her var bare observert på radar, og de gjorde ikke noe med det der og da. Okay. Men når de skulle begynne med øvelsene, for det et hangarskip, og de skulle ha noen sånne warfights games der, så sa han Kevin Day, da, han ene radaroperatøren, altså da gjorde de... De gjorde ledelsen oppmerksom på at så vi har masse objekter der ute, vi kan ikke begynne en øvelse, hvis tenker vi krasjer med noen av disse objektene, er det sivile objekter eller droner eller hva det enn er, så vi måtte stå til rette for det, så vi burde undersøke hva det er. Og det var da de ba David Fravor og Alexander Dietrich, som var to piloter som var ute og fløy da, for øvelsen hadde begynt, så ba de kjøre bort til dette området og undersøke det. Da. Og det var da man gjorde de første observasjonene av den UFO-en som nå kalles for Tic Tac-UFO-en. Mm. Det David Fravor så, som han var da skvadronleder for denne jagerflyskvadronen, han flyr mot dette området og ser et svært hvitt objekt rett under havoverflaten, som han da tenker, er det en jumbojet som har liksom styrt der, er det en havari? Så det første tanken hans, og så kommer litt nærmere, så ser de også da denne tic-tacken, som var like stor som en litt større enn et jetfly, eller omtrent samme størrelse, som da sipper sånn helt random frem og tilbake over dette objektet som ligger rett under havoverflaten da. Og denne objektet det var såpass nærme at det lagde litt sånn skum og sånn i havoverflaten, men så er det dette objektet som driver og flipper og flammer tilbake over det da. Og begge de pilotene nå, dem sine vittnemål er offisielle vittnemål, de har vært på 60 Minutes og uttalt seg om hendelsen og vært på en måte viktige vittner i den episoden da. De kommer litt nærmere, og så plutselig så ser de at dette objektet blir oppmerksom på dem. Det snur seg mot dem, og så ender de opp i en sånn 5 sekunders konfrontasjon hvor David Fravor prøver å komme nærmere, og han prøver det objektet evader samtidig, da, holder samme avstand hele tiden, så de flyr rundt hverandre, og så forsvinner det bare sånn puff, vekk, som en kule ut av en pistol. Så flyr de da tilbake til basen, og da også dette hvite objektet under havet også
liksom sunket eller borte. Så flyr de tilbake, og så oppdager de på radarene at det objektet nå på det som det kalles for cap point, som et sånt et koordinater hvor, som et møtepunkt da, for inn i denne øvelsen, hvor det ene laget skulle møtes. Så det et koordinat som for så vidt klassifisert og ja, en del av dem sin øvelse. Da. Og så nå UFO-en der da, plutselig. Spot on? Spot on der. Som om den visste hvor dette i disse koordinatene var, da. Som om den leker litt med dem. Da. Og da sender de opp et nytt sett med jagerfly, og der har vi en pilot som heter Chad Underwood, som også nå har sett som da prøver å få få en visual på dette objektet, og det han som tar denne filmen da, som nå løslatt, hvor du ser denne tic-tac-objektet bevege seg, og så forsvinner ut av linsa. Så ja, men jeg skal også nevne at i tillegg til alle radarvitnene, disse tre pilotene, så har du også Weapons Chief at Arms, Sean McCahill, som også har vært en del på nyhetene, som også så disse objektene med kikkert fra plattformen der. Da. Så mange vitner som har sett objektet, og radardata, klassifisert riktig nok, så vi har ikke tilgang på det, og visuelt bilde. Altså, så dataspektret i denne hendelsen ganske bra. Men hvorfor liksom, det underlige at det går ut sånn historisk sett abnormt mye med informasjon og beretninger om det her, men for eksempel holder en type radardata, hvorfor? Hva legger du liksom motivasjonen bak det her? Ja, altså, et statsapparat og et militært apparat er jo ikke en forent enhet. Altså, det en svær organisasjon, og bare liksom grunnleggende praksis så jo alt av datainnsamlingsmekanismer klassifisert, ikke sant? For å skjule metoder, datainnsamlingsmetoder, øvingslocations, sånne ting. Alt det bare sånn, det blir klassifisert, og det sånn det skal være, og sånn der. Så da må det være en grunn til at man deklassifiserer det da, i utgangspunktet. Så bare av byråkratiske årsaker så regner man at det ligger ganske mye UFO-footage som bare er dødt. Ikke at der sitter noen menn i blacks og liksom ruger på det, men at det bare er ikke tilgjengelig. Er man også redd for at koordinatene skal tiltrekke liksom UFO-turister ut og, for å gjøre egne undersøkelser? Det vet jeg ikke. Det morsomt. Man tror kanskje at disse tendensene sjeldne, men sånn som han, lieutenant David, jeg husker ikke navnet hans, Ryan Graves, det var en av pilotene som observerte en annen UFO-hendelse, som han har også vært til 60 Minutes, så alle disse pilotene, de ikke UFO-nuts på en måte, de har sett måker før, de vet hvordan værballonger ser ut, de vet hvordan mye som i lufta ser ut, noen av de har fløyd i 20 år, de er ikke interessert i å bare ødelegge sitt eget renommé og karriere og sosialt selvmord ved å liksom snakke veldig mye om disse tingene, men de har jo etter hvert blitt, blant annet gjennom arbeidet til ATIP, blant annet gjennom arbeidet til To The Stars Academy, så har de fått et støtteapparat, og de har blitt oppmuntret til å stå frem med sine historier da. Og det gjør at temaet blir mindre tabubelagt, det kommer mer data for dagen, ikke sant, og sånne ting. Men Ryan Graves og flere andre av disse pilotene sier at disse hendelsene her skjer daglig under flere av disse øvelsene. Så hadde de nesten daglige UFO-observasjoner i over ett år. Så du kan tenke deg at det finnes en enorm mengde med data, sannsynligvis, som bare klassifisert, og det ekstremt mange hendelser. Og jeg hørte nå med et intervju med en annen journalist som er veldig, veldig på den saken her, at det flere steder, det flere sånne hotspots, både vestkysten, østkysten og så USA, hvor det gjøres mange observasjoner da. Så jeg tror det er mye mer vanlig enn man tror, men det er, ja. Igjen, altså, det er motivasjon for det, at de går ut med den ene tingen, og at det har foregått så lenge at de... Ja. Så altså, her kommer jo disse uenighetene som jeg snakket om i sted, disse faksjonene som man kanskje finnes innad i Pentagon, og den politikken man velger rundt et tema her. Altså, så...
ATIP eksisterte i 10 år, og nå har du en annen program som heter UAP Task Force. De dataene som tilgjengelige nå har jo kommet ut på grunn av at de på innsiden her har sett behovet for at det her må ut. Vi må, kan ikke liksom fortsette å... Spørsmål om funding liksom, kanskje, eller sånn at det kanskje intern dragkamper, ja, utenrikspolitikk... Ja, hva mener du? At man... Hvis man eksponerer det, så tvinger man systemet til å funde, ja, kanskje nye avdelinger og gønne på enda mer for å finne ut ting og så videre. Ikke sant? Det kan være. Jeg er personlig, så... eller... Ja, Luis Elizondo, han er, det som er morsomt da, Elizondo er fremdeles ansatt egentlig, han er fremdeles en government contractor, så det er ganske interessant. Og fortsatt i livet. Og fortsatt, ja, ikke sant? Det skal sies, okay, det er litt morsomt, men jeg før 2017 så hadde jeg et ekstremt kynisk bilde av US government og de mekanismene som holder disse tingene hemmelig. Vi UFO-fenomenet har jo vært et tema helt siden forrige verdenskrig, siste verdenskrig, og jeg var under den oppfatning at kanskje hele det temaet har blitt privatisert og er nå i kontroll av våpenkontraktører, og at det er programmer som foregår uten innsyn av kongressen, at kongressen og demokratiske prosessen har mistet kontroll over det da. Og det kan gå til at det er til en viss grad, men etter 2017 så fikk jeg ekstremt mye mer tillit til at de beslutningene som har vært gjort har vært gode beslutninger da. Det er bare i kraft av deres eksistens at det eksisterer teknologi som flyr rundt der som er antigravitasjonsteknologi, er et ekstremt problematisk, det er en gjennombudsteknologi som ville vært veldig problematisk om det havna i hendene til Kina eller Russland eller hvem som helst, fordi antigravitasjon er, vi er ikke klar for det. Det samfunnet vårt hadde ikke taklet det, det hadde ikke vært så bra om en diktator hadde tilgang på det, fordi du kan begynne å kaste asteroider på folk, og det kan lage store problemer. Så det er en ekstrem teknologi, og bare det er kanskje rettferdiggjøring nok til å holde det ekstremt hemmelig, for du har ikke lyst til å avsløre for fiendestater hvor mye du vet om den teknologien, eller hva har du, hvor mye dere har klart å reverse engineere av den teknologien. UFO-feltet startet med et krasj. Vi startet med Roswell i 1947, US Army, Wright-Patterson, apropos General Newman Castellan. Wright-Patterson Air Force Base gikk ut til media og sa vi har hentet inn en flyvende disk som krasjet i ørkenen, og den er nå i vår besittelse. Det var liksom deres press release. Dagen etter så sa de, nei, by the way, det var ikke en flyvende disk, glem alt det, det var en værballong. Her er bilder. Så viste de en dude med noen bilder av noen aluminiumsfolie. Og jeg mener Roswell er fremdeles en sterk case, men det er ikke den eneste casen, den er ekstremt kontroversiell og alle har en mening om den, så greit, men det finnes crash retrievals som har skjedd etter det. I 2019 skrev New York Times en artikkel om UFO crash retrievals, den mest konservative avisen på planeten, som er liksom skal vi si det etablertes munnstykke i USA, snakker med en government scientist som heter Eric Davis, som alle, så CV-en hans er god, for å si det mildt, og Eric Davis sier til New York Times at han har holdt briefinger til kongressmedlemmer om crash retrievals, altså at flyvende tallerkener, UFO har krasjet og blitt hentet inn og forsket på det. Og det stemmer jo overens med at de sier at de har materiale. Det som er også interessant er at To The Stars Academy, denne uavhengige organisasjonen jeg snakket om, de også er i besittelse av materialet som de har ervervet gjennom sitt nettverk. Og det materialet, det forskes på, og de har inngått en kontrakt med US Air Force om å dele forskningsresultater på forskningen av disse materialene. Og vi snakker om det som kalles metamaterialer, eller ekstremt avanserte komposittmaterialer som består av legeringer av forskjellige metaller, som vi med vår teknologi i dag ikke klarer å presse sammen, da, visst nok. Det har jeg hørt i hvert fall, at det her er
metallurgien I disse materialene ekstremt komplisert, og vi har ikke teknologi til å lage de I dag, da, fordi de fabrikert på liksom, nanonivå. Det klart, det uttalelsen, det må bevises, selvfølgelig, men det er en ganske hissig uttalelse å komme med, og det interessant at US Air Force offisielt går inn I et samarbeid med å liksom dele forskningsresultatet med det her. Altså, To the Stars Academy jo basically government entity med så mye etterretningsoffiserer som de har der. Det kun government officials pluss liksom punkrocker. Punkrocker kanskje fordi ja, det lett å avskrive all kontakten hvis ting skulle gå sørover, ikke sant? Plausible reason for deniability. Han bare crazy. Altså, jeg vet ikke. Men poenget mitt at det ikke, det, I ufologien I dette feltet her, så det ganske mange caser hvor man klar over at det finnes materiale, fysisk materiale. Og da du en veldig fin smoking gun der, for du kan analysere karakteristikker ved dette materialet som beviser for eksempel om atomene, eller om sammensetningen det noe som heter isotoper eller noe, som du kan finne ut om det stammer fra vårt solsystem eller ikke, og sånne ting. Da. Så det potensial der for interessante data. Forløpig så det bare uttalser. Tror vi kommer til å få vite noe? Altså, den forskningsavtalen jo resultatet av de skal være klassifisert, men jeg veldig, veldig, veldig optimistisk. Jeg mener at disclosure, som man kaller det i denne bevegelsen, det en politisk bevegelse og en kamp for å få liksom, informasjonsfrihet rundt dette fenomenet. Jeg mener at det Vi kommer til å se. Det uunngåelig nå. Det er så mye tankrem ut av tuben at det umulig å presse det inn igjen. Ok, men la meg coine et nytt begrep her. Og la oss hoppe helt tilbake til litt som vi snakket om I starten. Mennesket sentrum I universet. Yes! Men det ikke det. Jeg kanskje ikke dit jeg tror jeg skal, men altså, vi snakker her om USA, ikke sant? Vestkysten, Østkysten. Ja, ja. Og dette kaller jeg, jeg vil bare coinere for geografiproblemet da, oppi mitt hode. Hvis det her foregår I USA og I områdene rundt, hva faen foregår liksom I Russland? Altså Russland verdens største land. Vi sitter I et enormt område som på en måte dekker god porsjon av bredden på jordkloden. Vi har Kina som sitter med en enorm økonomi. Og tilsvarende kanskje økende makt. Altså, vi hører aldri noe fra de. Vi hører en god del fra Russland. Der det ganske mye som frigitt av dokumenter, og noe som lekket og sånn. Og I Australia, mange store caser der. For det påfallende at det skal liksom bare skje I USA, ikke sant? Nei, for det skjer ikke, det må man være klinkende klare på. Greit, grunnen til at vi fokuserer så mye på USA nå at det der hele denne bevegelsen nå har begynt, og vi har fått veldig mye blest rundt det, men fenomenet definitivt internasjonalt. Jeg vet det et vanlig argument, og jeg hører det veldig ofte, hvorfor skjer alt det der I bare USA, men det skjer verden over, gode caser verden over. Vi har, det liksom, du har caser fra Iran, når USA var tungt basert I Iran, militære øvelser der, hvor det blir observert UFO-er med både radar og visuelt, og så du har mange solide caser egentlig fra veldig mange land rundt omkring, både I Europa, Australia, USA, Sør-Amerika. Det noen fellestrekk fra disse tingene her som går igjen? Fellestrekkene jo disse fem observables som vi snakker om, altså de beveger seg ekstremt fort. De har ofte så opplever når pilotene prøver å få lock-on på objektene, så blir de jamma, eller altså de får en eller annen elektromagnetisk feedback som gjør at de ikke klarer å få lock-on på dem, I noen tilfeller I hvert fall. Altså, ja, antigravitasjon, eller I hvert fall de svever uten synlige mekanismer og så videre. Så det karakteristikker som går igjen. Vanskelig å reprodusere til laboratorium. Vanskelig å gjøre et empirisk eksperiment som verifiserer det vi observerer. Ekstremt uangripelig. Tydeligvis et fenomen som ikke vil gjøre seg synlig. Må man jo nesten anta, ellers det veldig, veldig en dårlig strategi. Så det er interessant. Det er noe veldig rart med det, I forhold til hvordan
det som en sånn, det liksom døden, på en måte. Det en sånn horisont vi ikke klarer helt å se bak. Mm. Det noe, det data der vi ikke klarer å forstå. Hva, hva tenker du om kameraproblemet da, som jo kan vi si interessant sånn fra 2010 til nå, så er det jo hva er det snakker om at det er opp, lastes opp 2 år med bilder og video på Google eller noe sånt, eller til YouTube hver eneste dag. Og det er som alle har mobiltelefoner, hele verden har mobiltelefoner og kameraer. Og fortsatt så skulle vi ikke på et eller annet tidspunkt snart få bare noen amatører som greier å få et vrak eller få et, et ganske tydelig, klart, digitalt bilde av noe som ikke lar seg avsløre som en forfalskning. Det finnes ganske mange sånne tilfeller ute, men et sånt bilde er helt verdiløst i vitenskapelig sammenheng. På at du har, måtte, du har prisgitt det vitne som var der og som tok et ganske kornete bilde av noe i himmelen. Det er vel prøve å filme en, et fly som flyr på himmelen, det er ganske vanskelig. I hvert fall hvis det beveger seg i 40 000 km i timen. Så, så jeg det er et fint argument, men det, det er ikke et argument som på en måte det falsifiserer ikke problemet vårt. Da. For vi har likevel tilfeller hvor vi har masse bra data, som, hvor, hvor vi har noe, vi har et, anomalt, et unormalt fenomen, fenomen her. Da. Og det er nok til å på en måte rettferdiggjøre videre studier. For disse, Er vi danset oss frem til spekulasjonen? Ja, la oss spekulere. La oss spekulere. Men la oss først ta og spekulere over en dotur. Ja. Eller gjennomføre en dotur, blir det viktig å si. Let's. Yes, til det gøye. Yes. La meg bare si, jeg er skikkelig dårlig til å overbevise folk om uforrealiteten. Og det er ikke min, det er en skitten jobb. Man burde, folk burde ha nysgjerrighet nok til å undersøke det selv, og nå er det så mye bra, altså etter alt det som har skjedd nå de siste 3 årene, hvis du fremdeles ikke synes at det her er verdig litt oppmerksomhet, så... Altså, så er det tøffe løk. Jeg snakker med en del folk om dette her, og jeg merker at det er mange som forveksler skepsis. Det å være skeptisk og rasjonell, de forveksler det med å være liksom kynisk og uinteressert. Fordi det er veldig mange som er det, og som bare på face value sier det er ikke mulig, for det kan ikke være mulig. Og jeg gidder ikke, altså jeg ser noen par-tre YouTube-videoer som debunker noe footage, og så er jeg fornøyd med det. Hvor ble det av nysgjerrigheten? Det der bare var agnostisk til nesten alt i livet. Sånn, vi vet jo ikke. Hva er det vi vet for sikkert? Da? Det vi vet er jo ikke sikkert det er sant. Det er bare sånn der ting, sannheten bare rulles opp, bare vår egen menneskehistorie, og hele der, alt det Graham og Hancock snakker om. Det er sinnssykt mye. For vi er så sikre på vår egen sånn fortid, for eksempel. Jeg tror det er en darwinistisk programmering i oss, som vi snakket om i sted. Man faller til ro med et verdensbilde, og så er det gjerne triggende behagelig at noen skal utfordre det. Og det samme med meg, når min virkelighet raste sammen i en alder av 20, jeg mistet alle vennene mine. Jeg mistet alt. Jeg mistet ikke alle vennene mine, men jeg hadde en kjerne som jeg holdt igjen. Men det var en periode der hvor det bare... Det var min skyld også, da. Men du vet, folk skygger unna når du forandrer trosystemer, og du blir en annen enn du er, da. Så man har liksom... Du blir beslektet liksom til å være nyreligiøs også, da. For altså, folk blir jo sånn der, uten sammenligning for øvrig, ikke sant? Men folk blir sånn bråforandring i livet. Så er det gjerne sånn at folk skygger unna på en måte for at de synes det er ubehagelig, eller at det er... Helt klart. Så det er jo både et positivt og et negativt på en måte fortegn med det der med store endringer i livet ditt, for at du liksom, det er ikke sikkert at omgivelsene henger med helt tatt, og begynner å sånn... Når folk forandrer seg veldig fort, eller forandrer tankene sine, så blir jo folk veldig vare på at jeg kjenner jo ikke deg igjen. Det er ikke den relasjonen, helt det er kontraktsbrudd igjen, mellom oss. Ikke sant? Det er akkurat det der. Ja. Det er helt riktig. Det er akkurat det der. Så det er en helt naturlig funksjon, jeg er helt enig. Så ja, la oss spekulere litt da. Det er kult. Plutselig så har vi i vår kollektive bevissthet begynt å liksom bli litt mer oppmerksom på UFO-fenomenet, men UFO-fenomenet har vært med oss veldig, veldig lenge. Man kan finne beretninger av Christopher Columbus. Når han reiste over i Sør-Amerika, så han noe grønne, lysende craft som kom opp fra havet. Alexander den Store, når han erobret Mongolia.
så är det en berättning om det kom de stod utanför bymurvägg och skulle till att invadera en by så kommer det två sköldskål från himlen och skjuter en och laser i eller ett land de snackar om någon lysglimt och så kommer den sufon där. Yes. In på du vet inte om det är sant men man må, men det är en god del såna historier från historiska records. Du har också såna massa sightings som har skett bland annat i Tyskland i Fatima apparitions, jag vet inte om du har hört om det, men i Portugal så var det en småby hvor mange tusen mennesker plutselig så väldigt mycket som skedde. Poenget mitt är bara att vi har massa historiska berättningar och fortellinger om UFO-observationer och såna händelser. Och kunst, alltså bibelsk kunst, väldigt mycket sån religiös kunst också som har mycket sån UFO-grafik i sig. Och det är ju mystiskt, men det har varit med oss länge då, är poängen mitt. Sannsynligtvis virker det som detta fenomen här. Ja, och Luis Elizondo har ju också blivit spurt, han blir också spurt lite vad är det du tror det här är? Vad är deras bästa assessment? Och han är väldigt han dodger väldigt, sant? Och han vill folk hoppar med en gång till den utomjordiska hypotesen, alltså hypotesen att UFO är från andra planeter. Väldigt naturligt i vårt paradigm och liksom dra den konklusionen där det är det vi ser på TV, där det är som vi tänker, folk kommer i spacecrafts från andra planeter. Logiskt. Men kanske inte så logiskt med tanke på hur stor avstånd vi snackar om i space. Det är också det första argumentet en astronom ville brukt. Avstånd härifrån till Alpha Centauri är 4 lysår. Det har tagit helvete så lång tid att resa hit bara från nabostjärnan. Så det är den så kanske, men kanske de brukar Markur och sånt, vem vet. Anyway, så det är inte argumentet i sig självt, är poängen mitt, men poängen mitt är att vi tänker materialistiskt, så vi tänker fysiska väsener in i en raket eller rymdskepp då och så över hit. Kanske inte, kanske något annat. När Elizondo blir spurt så är han nöje med att inte säga si att det är det de tror det är. Han är med på att det kan vara att det är något här då. Att vi inte är alene på jorden, att vi kanske inte har aldrig har varit alene på jorden då. Sier han det mellan linjerna alltså han säger att där mycket vi har mycket data som tyder på att vi kanske inte är alene. Det är omtrent de ord det är ordlyden. Ellers också så har det också varit snack en del om att jordkloden kanske har det man kallar ett skyggebiom. Att det är livsformer som kanske lever som jag nämnde istället i ett andra delar av elektromagnetiska spektret eller i andra dimensionaliteter knutet till jorden och kanske livsformer som har andra funktioner. Så när jag ser det så är vi har en tendens till att isolera systemer och se de separat för att kunna förstå det, ikke sant? Vi isolerar atomer för att förstå vad atomer är och så ser vi inte att det kanske uppträder i en samling med alla andra atomer. Så lager vi fysiska lagar baserat på det. Ökosystemet till jordkloden. Vi måste huska att ökosystemet till jordkloden är inte lokaliserat i bara jordkloden. Solen är en viktig del av vårt ökosystem. Jupiter är en viktig del av vårt ekosystem. Det sorte hullet i centrum av galaxen är ett extremt viktig del av vårt ekosystem. Även om du inte vill uppleva så mycket av det, så är hela detta universum vi lever i är ett enormt ekosystem. Och kanske det ekosystemet som folk som är i kontakt med dessa alternativa bevissthetstillstånd ser alla dessa livsformerna. Kanske dessa livsformer bara är en del av det ekosystemet det också. Luis Elizondo brukar den analogin att du vet när vi först började utforska haven och segla över till Amerika och sånting, så kom sjömännen tillbaka med berättelser om enorma monster som levde i havet, jätteblekspruter och sånting och kraken, ikke sant? Och det blev omtalat som monster. Och nu skönjer vi att det är ju inte monster, det är ju bara ett dyr som lever i havet och är ett del av ekosystemet vårt. Men ramverket vårt på den tiden var liksom att det här sea monsters på något sätt. Och kanske UFO-fenomenet är en annan typ av livsform, en annan typ av intelligens. Du snackade om naturens försvar som kan spela i den filmen. Kanske det är en naturens immunförsvar för att säkra att
Vi ikke sprenger oss selv i lufta med atomvåpen, eller altså, siden UFO-fenomenet, det skal nevnes, UFO-fenomenet ekstremt knyttet opp til atominstallasjoner, atomsiloer, atomubåter. Det veldig mye UFO-aktivitet rundt disse. Alt som har med atomteknologi å gjøre, da. Det må du gjerne si litt mer om. Det er jo sånn bare det til atombomber, og vi kommer til å sprenge oss selv i luften, det jo sånn en vedvarende diskusjon og teori. Jeg tror på at hvis det hvis du kjørte en sånn, hva heter det, Monte Carlo-simulasjon av den sjansen for at vi kan sprenge oss selv i luften, så hadde vi kjører den simulasjonen nok ganger, så kommer vi til å gjøre det til slutt. Så det jo et spørsmålstegn før vi sprenger oss. Det merkelig merkelig at ikke vi har sprengt oss i luften allerede. Yes, for det har jo vært caser hvor vi har vært jævlig nære. Ikke sant? Det hvertfall det. To kjempekjente store caser, da. Ja, det det. Og jeg mener, Robert Salas er en atomsilo-operatør, eller ingeniør, eller hva man kaller det, som jobbet i US Air Force en stund, og han har skrevet en bok som heter UFOs and Nukes, og han beskriver, han tar opp en ganske mange caser. Det er en ganske kjent aspekt ved UFO-fenomenet, er UFO-observasjoner over atominstallasjoner. Mm. UFO-observasjoner korrelert med at atomraketter blir skrudd av, deaktivert. Også et annet tilfelle hvor det utføres en ICBM-rakettest, og denne interkontinentale missilen blir skutt opp i luften, og så kommer det en UFO, og skyter en laser på den ene siden, skyter en stråle på den andre siden, og så faller dette objektet ned fra himmelen. En ganske en kjent case som også har ble filmet angivelig, men filmen er blitt tapt, eller klassifisert. Sist, og jeg husker ikke navnet på han, men i 2000, så var det, år 2000, så var det 2001, så var det ble det arrangert en pressekonferanse som heter, og da ble opprettet en uavhengig organisasjon som heter Disclosure Project, av en som heter Stephen Greer, og han hadde samlet 400 militære, eks-militære vitner, alt fra piloter, ballistiske ingeniører, og folk som har vært ansatte i ulike kapasiteter i amerikanske forsvaret. Mm. Gode vitner med bra credentials, alle som snakket om UFO-fenomenet og ønsket større åpenhet. Så det har, altså, det har vært politiske engasjement og progress i dette temaet her før. Mm. Det må sies. Men det her var rett før 9/11 og sånne ting, og da forsvant veldig mye oppmerksomhet rundt det. Men poenget mitt er at det er ganske mye bra vitnemateriale, og ja, mye som knytter UFO opp mot nukes, da. Du blir jo gjerne å tenke litt på det at er det liksom, hvis det er tilfelle da, at hvor kommer den interessen fra? Er det noen som prøver å beskytte oss fra oss selv, ikke sant? Tenk deg hvis du en kvegeier da, du har et kveg, og så begynner kvegene å liksom knivstikke hverandre og drepe hverandre, eller kaste bombe på hverandre. Ja, begynner å utvikle teknikker. Ikke sant? Da tar du jo de våpne vekk. Ja. Hvis vi er dem sin petri dish, kanskje ikke de ønsker at vi skal dra den så langt. Jeg spøker, men du skjønner. Men det som er litt ekstra ubehagelig er at det kanskje scientologene har rett, da. At vi er blitt plassert her av... Ja, men du, det er jo faktisk... Jeg mener, det er masse problemer med hvor fort mennesker utviklet kognitive ferdigheter, hvor fort hjernen vår vokste. Mm. Det som heter Cambrian Explosion, hvor for jeg husker ikke, 800.000 år siden, en million år siden, hvor fort vi gikk fra primat til Homo erectus og Homo sapiens sapiens. Mm. Den fasen gikk veldig fort. Og det er flere ledd der også som vi mangler data på. Så, men er det ikke nok til å si at vi er fra apene? Altså, hvis vi hadde blitt plassert her, så på en måte det hadde vært litt for mye apekatt inn i den plasseringen. Jo, altså, vi deler jo 9,99% med aper, eller et eller annet veldig høyt. Vi deler 98% med bananfluer og for så vidt. Ja. så vi er mer til felles enn ulikt med alt liv. Men poenget mitt er at jeg synes alt må være på bordet. Det er ikke umulig at en avansert intelligens, eller en ikke-fysisk intelligens, eller en avansert sivilisasjon i vår galakse liker å fremskynde evolusjonsprosessen på planeter i galaksen. Kanskje det gagner alle hvis universet er en informasjonsprosesserende entitet som er grunnleggende forent. Kanskje det gagner andre
at det flere livsformer som samler inn informasjon og med på denne fraktalen, altså, uendelig fraktalen som utvikler seg hele tiden. En ting vi glemmer da jo at vi prøver jo å finne, liksom, spekulere i ting det kan være av ting vi vet hva er. Ja, ikke sant? Så det sånn der, så, vi greier jo ikke en unknown unknown på en måte. Nettopp. Og det bare det at jeg sier, for eksempel, tenk om vi har reist tilbake, det er vanskelig for oss å fatte hvordan vi kunne reist, menneskeheten kan reise tilbake i tid og ødelegge de, våre egne atombomber og sånt, ikke sant? Men det, på en måte, det ville ikke vært en unknown hvis jeg greier faktisk å tenke meg til at en gang i fremtiden så kan vi reise i tid og forandre tidslinjer og så videre. Sånn. Så på en måte, det er jo ikke det en unknown lenger. Så på en måte, hvis du går forbi det igjen, så er det sannsynligvis noe vi sannsynligvis ikke evner å forstå. Da. Altså, på en måte, vi hverken evner å regne sammen, eller kanskje det en eller annen, kanskje 2-3 kokolailer rundt omkring på julplåden, som kanskje har touchet innom noe som kanskje er innom det som faktisk er det riktige. Hvem vet da? Bare random. Absolutt. Det er et veldig, veldig godt poeng. Det er det jeg sier også fra starten av, liksom med dette med virkelighetsmodeller. Vi kanskje ikke har kapasitet til å forstå det, og snakker vi om, ja, mange av de som har observert. Det er jo, vi må jo også ta hensyn til at dette fenomenet her, det temaet her, inkluderer også close contacts og alien abductions. Det hadde vært veldig pent og ryddig og fint hvis vi slapp å snakke om det, ja. Men man må dessverre, fordi det er såpass utbredt, og altså, jeg mener du har... La oss ta den. Du har jo en Harvard-psykiater, John Mack, som fikk jævlig mye pepper av sine kollegaer, men han gjorde en veldig bra jobb med å samle, fordi han ble oppmerksom på dette fenomenet, at det er folk som mener at de blir abduktet av aliens, og han samlet inn mange tusen behandlet, ja, ikke bare beretninger, men også behandlet og jobbet med mange tusen mennesker som mente at de har hatt sånne opplevelser. Og det fenomenet, uansett hva man sier, så er det fenomenet reelt. Du har et segment av populasjonen, en gruppe mennesker, en liten gruppe mennesker, men mange, mange, mange mennesker vi snakker om, mange, mange tusen, som påstår at de har vært gjennom abduction-opplevelser, og det på bekostning, de påstår dette på bekostning av liksom, ja, livet deres, da. Fordi det koster en jævlig dyrt å snakke om dette, ja. Men likevel så sier de det, og de er psykisk friske ellers, så enten så har vi å gjøre med en epidemi av en psykisk lidelse som vi ikke anerkjenner, eller så er det noen som faktisk opplever noe som er reelt. Da. Og det her knyttes også litt opp til liksom det vi snakket om, bevissthet og parallelle virkeligheter og sånne ting, fordi noen av disse opplever vesener som ikke er fysiske, og som blir fysiske. De kan selv bli tatt ut av senga, og så sier at de blir tatt gjennom veggen eller gjennom vinduet, og så opp i et eller annet craft. Mm. Det er ekstremt mange likhetstrekk mellom disse opplevelsene som blir rapportert, så det ansvarlige her er å sette seg ned opp, ok, prøve å finne ut hva er det som foregår. Det uansvarlige er å si, fuck you, dere har issues, og vi gidder ikke å forholde oss til dere. Bare kom her litt, så skal vi bare sjekke deg litt. Nå. Du kan sitte, så får du til å bo her litt. Mens. Men hva har vi datert den første, nei, det, de første det er beretningene? Det er tids, ja. Du kan si den første kjente er Betty and Barney Hill casen. Noen av de er litt sånn, de er litt av forskjellige art, mange av de, men du har den typen hvor folk liksom blir tatt fra senga si da, og blir gjort med de medisinske prosedyrer på. Så de fellestrekkene da, som blir rapportert i disse hendelsene, er korte, grå vesener med store øyne, de stereotype aliensene som er i popkulturen. Ja. Men vi kan snakke om popkultur og hva som kom først til øynene. Jeg tror det her har sevet gjennom vår kollektive bevissthet på et vis. Disse vesenene som fremstår som sjelløse eller uten bevissthet eller robotiske omtrent, autonome, frakter da subjektet ut, og så den er da paralysert og ekstremt redd. Der er det de rapporterer i hvert fall, og så plutselig så våkner de opp i et sterilt rom med liksom helt sterile aluminiumsaktige vegger, og så blir de utført prosedyrer på, men blir hentet
sperm fra, kvinner blir tatt egg fra, kvinner blir bedt om å vise kjærlighet til hybrider, som er liksom cross between grays og mennesker. Fan, det rett superhit på Pornhub med en gang. Shit. Så, ja, det on the fringe side. Og det Alien Brother Sister. Instinktet er jo å avfeie det bare kontant, ikke sant? Ja. Men hvis man først har et UFO-fenomen, hvis det, okay, la oss si når det her blir bekreftet, da. Og, altså, vi vet at vi har flyvende objekter i himmelen som liksom, ja, vi ikke kan forklare. Mm. Da det vil jo gi experiencers litt mer cred, vil jeg tro. Jeg håper det i hvert fall, fordi enten det er en psykisk lidelse, eller det er en reell opplevelse, så fortjener de å bli tatt seriøst, for de er vanlige mennesker som det er meg liksom, som bare har disse opplevelsene. Men for et eller annet tidspunkt må jo noen greier liksom å, altså må, enten må vi bare montere opp kameraer overalt og bare få se, eller altså, og så er spørsmålet bare sånn, har de faktisk fysisk vært? Har de fysisk vært? Eller er det alt i bevisstheten, eller er alt liksom, har alt foregått i senga, at de har vært faktisk oppe i det romskipet? Det er et godt spørsmål. Ikke sant? Ikke som en drøm, men kanskje som noe, en mellomting? Nettopp, og det er noen av de erfaringene jeg gjorde meg i de årene jeg har eksperimentert med greiene her, da. Det er at jeg er ganske overbevist om at den fysiske kroppen er oppskritt. Oppskritt. at vår mentale virkelighet, at vi har en mental anatomi, en emosjonell anatomi, at vi har en energetisk anatomi da, som strekker seg forbi kroppen, og at mange av de fysiologiske plagene vi har, sykdommer vi har, kan skyldes fra ubalanser som er dypere energetisk i vår struktur. Da. Mm. Og det er der du kommer inn i snakk om chakraer og auraer og alle disse tingene som veldig mange i de alternative og spirituelle miljøene er opptatt av. Mange av de strukturene har jeg på en måte erfart selv også i alternative bevissthetstilstander, så jeg er veldig åpen for den ideen om at vi har energetiske lag og energetiske kropper som er mer subtile da, enn den fysiske. Så det kan være at det er bevissthet, altså det er andre aspekter av kroppen vår som er med på disse opplevelsene. Og at alt dette foregår i et dypere plan av økosystemet til jordkloden og oss selv. Ja. Spekulativt, vi får ikke bevis noe av dette her, så ja. Det skjer, det er sånn der, med tanke på datamaskiner og kunstig, jeg føler alt i den verden i datamaskiner, jeg vet ikke om det er på grunn av at forbruksmønstre og at pengene strømmer inn i at liksom, man oppdager det, så oppdager man det, og så utvikler man det, så utvikler man det, at ting går så mye fortere på utviklingen av teknologiske ting, mens liksom, oppdagelser når det kommer til alt fra arkeologi til naturen, og så en artikkel nå hvor det ble, jeg vet ikke om det var spekulert eller at de hadde funnet ut at trær kommuniserte og ja. Og ga, altså de greide faktisk å kommunisere og samarbeide om ressursene i bakken, yes. At det på en måte, hvis det var ett tre, hvis vi har en skog da med for å si det enkelt 100 trær, så er de i et sammenplantet nettverk hvor de kommuniserer med hverandre og greier å hjelpe trær. Så for eksempel, hvis det tre trenger den type næring fra altså, vann eller noe sånt, for det er et underskudd på det, så greier de å bringe den næringen bort til det tre som trenger mest, at de fordeler ressursene og godene på vegne av alle trærne, at de kommuniserer sånn sett. At det, og til og med at trær, kartell, liksom. Og til og med at trær er klare over hvilke trær som stammer fra det treet, altså hvilke trær som er dem sitt barn, på en måte. Ikke sant? Ikke sant? Har det også vært gjort forskning på. Ja. Så at de distribuerer ressurser til sine egne. Hvis det er riktig, så må jo det kalles en form for bevissthet. Ja, jeg vil si det, og i hvert fall en form for bevissthet, ja. En form for interaksjon med omgivelsene, og en dyp intelligens. Og det er det jeg mener, jeg synes det er nærliggende å tro at naturen har en iboende intelligens, og at intelligens og bevissthet er ikke noe som oppstår bare hvis du clasher nok kjemiske stoffer sammen og tar en lighter på det, eller elektrisk impuls på det, så blir det plutselig intelligens og bevissthet, men at det er noe som er iboende i naturen. Apropos det du sier der, så er det jo en film som er ute på Netflix nå, som heter Fantastic Fungi.
som är väldigt intressant som bland annat snackar om psilocybin. Också men också disse hur viktig sopp rike är då för ekosystemet på jorden bland annat som i de nätverken som knyter trä samman och sånt. Här kommer en lite artig spørsmål från toppen av huvudet. Vad tänker du om här? Är vi lever vi på sidan av naturen eller är vi en del av naturen? Fordi, vi är naturen. Ja, men att på något tänk dig liksom både moderna människor då. Send oss ut i naturen. Och vi kommer att stryka med liksom vet ett par dagar eller par timmar eller så kommer på vem du snackar med så men ja jag är också på ett sånt utgångspunkt jag är helt uppenbart vi är en del av naturen. Men se hur vi lever då och hur vi har levt liksom de sista 10 åren 100 åren. Vi lever ju inte i naturen. Vi har lagt vår egen natur som är liksom civilisation, byggnader, systemer, kloak. Vi förhåller oss inte till träd. Vi håller för oss inte till vär, inte vind, exakt. Teknologi är också en förlängelse av naturen. Det är naturen som utvecklar sig själv och naturen har ju alla dessa balansmekanismer. Vi har jordkloden har varit igenom 6 massutryddelseshändelser hvor liksom 99,9% av allt liv bara har slettat ut. Och en land väldigt tidigt så var det en land en eller annen kemisk process i havene som bara gick berserk så det blev producerat allt för mycket oxygen i ett land som bara tog knäcken på allt liv. Poenget mitt er at naturen vil alltid balansere seg selv og, ja, og, ja, klart. Og det kan se voldsomt ut, men den finner et ekvilibrium da. Det at mennesker, vi føler at vi distanserer oss fra naturen. Kommer du å bli straffet for? Ja, kanskje. Kanskje vi finner et balansepunkt der fremme gjennom når vi kommer over en par knæker til. Men sannsynligvis, at vi skal tenke litt større på, så vi har jo levd i naturen nesten hele vår, skal vi si, sånn arts utvikling og levetid, ikke sant? Og så nå, de siste moderne år, så distanserer vi oss fra naturen. Da. Vi liker å være i naturen, men vi bor jo ikke i naturen. Vi forholder oss ikke til liksom, naturen dag og natt. Vi er inne i hus, og vi har liksom, naturen der, og menneskeverden her. Det er det jeg liksom, som synes er sånn, tenker at det kommer ut å bli straffet for det, og hvis naturen da skal liksom sette i gang noen sånne voldsomme svingninger, eller at det skulle skje noe med jordkloden som selv kom til å påvirke naturen, altså sånn at det er større naturen igjen, så vil jo det gjøre at hvis menneskene skal da være nødt til å være avhengig av å leve i naturen igjen, så kommer vi til å være fucked som faen. Det er sant. Vi er ikke godt forberedt på akkurat det. Det er ikke, vi er rimelig avhengig av elektrisitet og det livet vi har lagd. Sånn sett så er det jo du vet, det er en hendelse på 1800-tallet som heter The Carrington Event, hvor det var et solutbrudd. Solutbrudd skjer jo ganske ofte hvert 12 år, så er det sola mye mer aktiv enn den pleier å være. Og det kommer mye coronal mass ejections da, fra solen. Hvert 12 år. 12 år, ja. Ja, solen har en sånn syklus hvor den skifter poler hvert 12 år, og så magnetfeltet blir liksom mer og mer intertwined over en 12-årsperiode, og så til slutt så flipper den poler, og da brytes veldig mange av disse magnetfilamentene, og den plasmaen som er i koronaen, blir når et sånn magnetfilament bryter under portskiftet, så slynger den ut en plasmasky da, av ladede partikler, er det som fører til nordlys, ikke sant? Når det treffer magnetfeltet til jorden. Men på 1800-tallet så var det en sånn hendelse hvor en sånn svær CME, eller coronal mass ejection, traff jorda rett på. Og på den tiden så hadde man morseapparater, og det var sånne telefonoperatører som plugget forskjellige plugger for å koble morseapparater sammen og sånne ting. Og de tok fyr, rett og slett. Alle disse apparatene tok fyr, og hele nettverket ble svartnet ut. Folk kunne lese avisen i rundt ekvator i nordlyset, fordi det var så sterkt nordlys over hele verden. Hvis det hadde skjedd i dag, så er det zip, da er det lights off, og det er ikke bare å skru på og bryte den igjen, for da er transistoren og alt sammen fried. Yes, så det er liksom hvert 12 år så går vi gjennom en russisk roulette for å liksom det blir skutt ut disse mass ejections, og hvis vi får en head on, så blir det elektromagnetiske feltet det blir overlastet, altså nettverket vårt blir overbelastet. Men kommer alt bli wipet da? Altså hvis det er sterkt nok, så blir det mye wipet i hvert fall.
Så hvordan kan man sikre seg mot det? Altså, hvis man har en harddisk med et par jævlig bra DPaaS-prosjekter som man ikke har lagret eller eksportert ut henne, altså. Så hvordan skal man sikre det? Jeg aner ikke, jeg kan ikke nok om det, men man, kanskje du må ha et nettverk som tar høyde for overbelastning, da, tåler Jesus plutselig Christ. Overbelastning eller noe. Tenk deg om bare hele, vårt hele økonomiske system kommer ut til, og bare, det kommer til fullstendig kaos. Bitcoin-kursen kommer til å rase. Bitcoin kommer til å rase. Trygda kommer ikke. Og kreditkortet, hvem har pengene? Nei, altså, vi er ikke forberedt på den hendelsen i det hele tatt. Det er helt klart poenget mitt, og det er jo, vi lever jo i en skjør balanse, og det er jo derfor Musk har lyst til å reise til Mars. Poenget er, vi lever i en periode, vi er ekstremt skjøre, og vi vet at jordkloden har hatt plutselige ekstreme forandringer før, og det her er det jeg hadde litt lyst til å komme inn på med oldtidssivilisasjoner og sånne ting. Mm. Har vi kanskje vært avanserte før? Og så har det kommet en skikkelig kataklysmisk episode, som bare plutselig har endret økologien og klimabalansen på jordens klima. Da. Voldsomt, og så har vi ikke rukket å tilpasse oss og forsvunnet. Da. Jeg kan gjette for meg at det er en tanke som sier at menneskeheten har utviklet seg nok så linært med opp- og nedturer, at det, liksom, den linære streken bare er sånn, gått opp og det gått ned, men vi har menneskeheten liksom jevnt liksom vokst, liksom, kanskje det er som en slags naivt utgangspunkt da. Ja. Og så er jo sannsynligvis historien vår ekstremt mye mer volatil og kaotisk enn det da, at det liksom, vi har, altså hvor mange ganger har vi ikke sannsynligvis ikke vært på randen til å bli utryddet da, og det vi vet om noen. Vi vet jo om, altså det som har vært morsomt de siste årene, har skjedd veldig mye rundt vår forståelse av slutten av forrige istid, 12 000 år siden, og hvor de forandringene jorda gikk gjennom da. Og det er det Graham Hancock og Randall Carlson og disse gutta snakker en del om med Joe Rogan. Mm. Jeg synes det er et utrolig spennende felt, fordi nå har de har funnet kratere på Grønland under isen der, som er svære kratere. Og i Syria også vet jeg at det er noen svære kratere, som de tror stammer fra 12 000 år siden. Og vi har også et geologisk lag som man finner over hele Sør-Amerika og Nord-Amerika, som heter The Younger Dryas Black Mat Layer, altså Yngre Dryas, som det er slutten av forrige istid. At man har funnet et lag som er som et centimeter tjukt sort lag, hvor du vet at hele kontinentet har vært i brand. Så det er mye som tyder på at det har skjedd en katastrofal hendelse for ca. 12 000 år siden, som kanskje trigget en mini-istid, som var til omtrent 1000 år, og førte til utryddelsen av megafaunaen i Nord-Amerika. Fordi vi vet at det var ca. 100 arter av megafauna, svære gnagere og all mulig sånne svære dyr. Mm. Leopard, altså, det var mye forskjellige typer svære dyr der, som levde der. Mammutter og sånt, og man har funnet, mammutten var ikke der, men jeg mener i Nord-Amerika, eller var det mammutter der? Jeg ble litt usikker nå, jeg tror faktisk det var det. Okay. I alle fall funnet skjeletter av denne megafaunaen da, i store mengder, og teoriene var liksom blant antropologene at det her var menneskestammer som har liksom overjaktet og måtte utryddet hele denne gruppen dyr da, men sannsynligvis er ikke det tilfellet, sannsynligvis har det vært en enorm katastrofe som slettet ut alle de artene. Så poenget mitt er at det er mange separate mye data som tyder på at det har vært en katastrofe da, for 12 000 år siden. For 12 000 år siden, det er vel sånn flere og flere som henger seg på at det har faktisk skjedd, og det har vært noe man har jobbet imot i alle, skal vi si, 100 siste år med arkeologi og forskning. Ja, fordi det har vært knyttet opp til, altså, for det er veldig linket opp til Bibelen, og det har noen veldig kristne og religiøse overtoner, det med apokalypse. Så jeg tror det har vært en motstand i akademia mot å akseptere den, det er i hvert fall det som snakkes litt om da, at det kanskje har vært en motstand mot å akseptere den plutselige forandringen, fordi det er faktisk 600 kulturer som har en great flood myth i sin opprinnelseshistorie. Og veldig mange av de snakker om sivilisasjoner som eksisterte før, da. At det enten er Edens hage, eller i Aztekerne har et mytisk øy som heter Aztlan,
I druide I England så finner du opphavet I druidene og egentlig fra et folk som heter Tuatha de Danann, det en sånn gudefolk som kom I båter fra vest. Mange snakker om et sånt spesielt folk som kom fra et sted som hadde blitt ødelagt da, mytologien, og de var liksom litt guddommelige og sånne ting. I Bibelen så står det jo at gudene levde side om side med oss I de dager, og så videre. Så mye sånn interessant mytologi, og spørsmålet om det kanskje man kan se I utformningen av steinarbeid I Egypt og I Sør-Amerika, Inkarike og også I Asia, så det likheter I måten steinarbeid har blitt gjort på. Har de hatt en felles innflytende kultur, en global kultur, eller stammer de fra, har de hatt noen som måtte, ja, hadde en viss innflytelse på dem da, I tidlig steinalder? Det råeste med den teorien der jo at det har vært mennesker I Amerika lenge, lenge, lenge før. Ja. Man mener at folk har gått fra Beringstredet, altså fra Øst-Asia til over det som heter Russland og over til Alaska, at man da har rett og slett ikke vært mulig å gå over der for at det har vært så, liksom, så mye is, og siden det ble istiden, at liksom, vi har aldri hatt mulighet til å gå over til Amerika før et visst årstall. Men så har det da vist seg at liksom, det har vært store liksom, globale temperaturforandringer, klimaskifter som gjort at liksom det har åpnet sånne iskorridorer at man kan ha gått ned til Amerika fra Asia sikkert I mange, mange mulige tidslommer gjennom 10.000 år, om at sannsynligvis så har kanskje menneskeheten vært I Amerika veldig mye lengre, kanskje også faktisk at vi Graham Hancock mener at det, altså, vi må faktisk se på om starten på menneskeheten virkelig der den begynner nå, ja. som vi mener den som I, ikke det I Øst-Afrika eller noe sånt? Jo. Og noen av de tingene han løfter frem jo Olmec-kulturen I Sør-Amerika, Azteker-kulturen også som I Mellom-Amerika. Disse kulturene har beskrivelser av menn med skjegg. De har ikke noe skjeggvekst selv, de folkene, og de snakker om hvite menn med skjegg. Quetzalcoatl også blir beskrevet en av disse gudene til aztekerne blir beskrevet som en hvit mann med rødt skjegg lenge før hvite menn kom I båter med under kolonitiden og sånne ting så, men også har man funnet noe DNA ja, jeg tror det har vært noen hodeskaller og DNA som man mener kanskje kan stamme fra Midtøsten eller noe eller altså et folkeslag som stammer fra Midtøsten eller noe I Sør-Amerika så Graham Hancock prøver å argumentere den heter Clovis First den der teorien om at steinalderfolket vandret fra Asia over Beringstredet og så befolket Sør-Amerika nedover men det kan ha vært ja, som du sa aktivitet tidligere. Ja. Veldig vanskelig å finne ut og kartlegge hele den fortiden der, I hvert fall når det har vært I tillegg svære kataklysmer som har kludret til hele landskapet. Vi vet at Sahara var en frodig regnskog bare for 6000-7000 år siden. Det ganske sprøtt å tenke på. Hvilke sivilisasjoner det som har levd der. Og kriterier for å si hva som helt sikkert, altså hva som så trolig sikkert, det jo også at hva man kan være sikker på, det, sånn, det krever så enormt sånn bevisbyrde å gjøre det ikke det, før man kan hevde at sånn her var det høyst sannsynlig. Arkeologi har jo dessverre en vanskelig jobb der, fordi det så mye som til tolkning og kontekstuell liksom bevis, så... Så man, arkeologi, det som interessant da, men I hvert fall egyptologi, så har det jo vært en kjempelang diskusjon om pyramidene, og hvor gamle de og sfinksen, hvor gammel den arkeologene har en mening om sfinksen, geologene, når de ser på sfinksen, så ser de vannerosjon og tegn til at det har vært geologisk forvitring av stein, som tyder på at det har vært utsatt for veldig mye regn, da. Og da må den ha vært mer enn 12.000 år gammel, eller kanskje så mye som 12.000 år gammel, sfinksen altså. Og pyramiden også har jeg vært veldig interessert I lenge, og jeg har liksom vært frem og tilbake på hva det kan ha vært. Og hele den egyptiske sivilisasjonen popper jo frem fra steinalder med en ekstremt avansert teknologi. Voldsomt hvor fort det ble utviklet. Steinarbeidet der helt sinnssykt, og størrelsen på steinen de har fraktet helt utrolig. Hvis du gjør, bare sånn for å ta pyramidene da, den skal angivelig ha blitt laget på 20 år for å være en gravplass for Keops.
Og det liksom, for å ha blitt laget på 20 år, så må de, og den består av 2,3 millioner steiner, og for å, og du kan da gjøre matematikken, altså de må ha brukt cirka 2 til 3 minutter per stein, kuttet ut, fraktet fra Aswan, som det der steinbruddet, 600 kilometer sør for Kairo. 600 kilometer? 600 kilometer. Så de bare skjærte steiner, fått det på en båt, og sånn 600 kilometer, plassert på plass, hvert tredje minutt, hvis de jobber 12 timer i døgnet. La oss si de jobber 24 timer i døgnet, så... Ja, og det gjorde de jo selvfølgelig ikke, da hadde jeg hatt litt bedre tid. Mm. Men en ekstrem tempo da, for å få det regnstyr til å gå opp. Jeg sier ikke at det umulig, det kan godt hende at de klarte det på den måten, men det veldig mye med pyramidene som er ganske utrolig. Mm. Og Graham Hancock sitt argument jo at kanskje har det vært en teknologioverføring fra at det har vært en avansert sivilisasjon som har kollapset, og så har det vært kunnskap, teknologi, know-how der, som har gått i arv videre, og ja, en kulturarv da, som har overlevd. Mm. Men resten har gått tapt. Men mener han at den kan ha kommet fra Amerika, at liksom kunnskapen og menneskeheten kommer fra Amerika, og så har kommet over til Europa, ja. at alle bevisene, eller skal vi si, historien har blitt slettet ut? Ja, altså, han snakker vel om at det kan ha vært en global kultur, før forrige istid, som hadde innflytelse globalt. Da. Altså, det er jo, han går ikke så mye sånn inn i spesifikke termer, men det er det at man ser så mye fellestrekk i arkitekturen, i utformingen av steinarbeid og sånne ting, ofte også i symbologien i forskjellige kulturer verden over, også liksom i mytologien deres, at man lurer på om det kan ha vært en avansert sivilisasjon som hadde en global innflytelse før, da. Eller om den ble spredt eventuelt globalt etter denne hendelsen, eller noe sånt. Som også kan ha vært båter at de har reist over havnet. Ikke sant, nettopp. Det er utrolig fascinerende. Tenk om hvis det liksom har vært liksom en avansert sivilisasjon som virkelig hadde, liksom, hadde levd i 10.000 år. Da. Ja, og du vet, så du så jo tsunamiene i Japan, hvor mye en tsunami kan ødelegge, og hvis hele Nordkalotten fikk et komet-impact 12.000 år siden, du har en komet som bare krasjer inn i et 2 kilometer tjukt lag med is, og bare instant vaporizer den vanndampen, da får du bibelsk regn verden over i 3 uker, flommer som du ikke har sett maken til, en enorm flashflom som du ser spor av i Nord-Amerika blant annet, som Randall Carlson snakker en del om. Altså, du ser spor i terrenget at det har vært en ekstrem vannmengde da, som har etterlatt store umiddelbar erosjon og sånne ting. Poenget mitt er at sånne bølger, de skreller alt ned til grunnfjellet. Det blir ikke noe spor igjen. Ting forsvinner. Hvis Sahara var en regnskog, det kan ha vært sivilisasjoner der som kvalifiserer til å være Atlantis, nær Egypt, nær et frodig hav, og så har det kommet enorme bølger, og det har blitt ørken, og det er liksom, ja, det er forsvunnet da. Det er ikke umulig. Og så bare ta, liksom, hvis man spekulerer, liksom, man begynner å finne sånn bevis eller antydning til det her for 12 000 år siden, så bare hopp enda lenger tilbake i tid da. Mm. Tenk liksom vulkanutbrudd. Mm. Tenk liksom, hva slags typer som vintere som kan ha tatt liv av, liksom, hvor mange prosent av jordas befolkning, og jeg vet ikke, hva er det minste jordas befolkning har vært nede på et tidspunkt, som var ganske sent, som var ganske sånn, snakket med et par 10.000 mennesker. Noen mener noen 100 individer, tror jeg. Det høres helt sykt ut, men... Ja, det høres veldig litt ut. Sårbar tid. Kanskje vi fikk hjelp akkurat da. Men du har jo den Krakatoa, eller den der vulkanen i Indonesia, som man mener tok slutten på romertiden, basically. Fordi gjennom, altså, det her var på, nå husker jeg ikke ved årstallet. Uansett, denne vulkanen var en supervulkan, så kraftig at den lager et teppe av støv i atmosfæren, ikke sant, som hindrer sola i å komme gjennom. Så det ble en mini-istid, og det igjen førte til
at rottene fikk for lite mat, og som gjenførte til pest i befolkningen. Så jeg mener, det alle disse kjedereaksjonene da, som kan skje når økosystemer blir ut av balanse, som ja, kan slå ut. Ja, men det sånn, jeg synes jeg hadde Graham Hancock her. Ja, vi inviterer han neste gang. Men det, jo, ja, det der er jo sånn ting man kan... men det där är ju sånt, det är ju ett sånt typ av ting som är så otroligt nog att bara det där med att utfordra etablerad arkeologi och ja. Mänsklighetshistoria att det ska vara tabu. Jag kan ska liksom skönna liksom att det är ett visst att det alltid har varit sån typ av snack om utomjordiska väsener, tallerkener och så på ett sånt. Det är sån tärsklar men som bara vår egen mänsklighetshistoria att det att fagmiljöerna där må vara var för vem man samarbetar med och vad man säger sånt det är ju ja. Ute på trist då. Det är det men samt så ska det ju sägas alltså man må ju ha bevis eller så sitter ju bara här och pratar så till syns så må det ju vara bevis men men det är klart man må ju också det jeg snakket om i starten i forhold til hvilke politiske og sosiale beslutninger som blir tatt før man setter i gang med forskning. Det er jo der all biasen og all den subjektive meningen kommer inn. Når vi først setter i gang med noen forskning, så er vi jo objektive og har masse sikkerhetsprosesser som sørger for at det her er objektivt. Men den som bestemmer hva som skal forskes på ikke, det er klart, der blir det jo mye politikk. Og egyptologi for eksempel da. Du får ikke doktorgrad i egyptologi hvis du har en annen teori om hvordan pyramiden ble bygd, på en måte. At det ikke var den egyptiske sivilisasjonen. Så det er mye politikk selvfølgelig, og mye stolthet, vil jeg tro, i noen felt. Kommer ikke kun av det. Ja, men det er så synd, for det er jo bare det å lete ting, og grave dypere, og bare liksom, hvorfor ikke falsifisere noe for å se, bare for å fjerne all tvil, altså, på en måte vil jo styrke beviset ytterligere, men det er jo den der at det skal bare en observasjon til, og at liksom oppfatningen din er feil, så er det sånn, da er det jo... Med Sphinxen da, der er det jo, geologene sier jo, den kan ikke være bygd 2000 år før Kristus, fordi den har for mye erosjon liksom. Geologi er jo en sterkere vitenskap enn arkeologi sånn sett, for der har du jo Så, men hva sa du med pyramiden? Altså, er det konsensus som skal vi si hermetegn eller faktisk altså, konsensus at problemet med å datere pyramidene er jo at karbondatering funker bare på organisk materiale. Eneste bevisene for at pyramidene kan knyttes til Keops er at det er noe graffiti som er over et av disse kamerene inni. Den store kammeren i pyramiden har sånne avlastningssteiner i 5 etasjer over seg, og de steinene er laget av 70-80 tons granittblokker, som er heist over 100 meter opp i lufta. Altså. Et sinnssyk ingeniørkunst, helt sinnssyk, og den rampen du måtte ha hatt for å få liksom, eventuelt skjøvet disse steinene opp, da, måtte vært liksom en kilometer lang eller et eller annet. Og dette skal du gjøre på 2 minutter per stein, husk det. Så det er ganske ekstremt, men der oppe har man funnet noe graffiti som ser ut som det går bak en av steinene, så det ser ut som det har vært skrevet der før steinene ble satt på plass, hvor det er en referanse til noen av tjenere eller gutta til Keops bygde denne pyramiden, eller la denne steinen, eller et eller annet sånt da. Det står noe sånne. Det er egentlig det eneste som man har brukt som bevis til å knytte pyramiden til Keops. Eller utover det så har man ikke så veldig mye håndfast bevis. Alle faraoene pleide å bli stort sett begravd i Kongens dal, og der var jo skikken at de blir jo, alle veggene der er jo belagt med hieroglyfer som beskriver liksom reisen til etterliv og alt det der. Mens pyramidene er jo helt klinisk ren for hieroglyfer, det er ikke den eneste skrift på noen av veggene der. Sånn sett så skiller den seg ut fra annen praksis da, når det kommer til gravlegging. Jeg tviler på at pyramidene kanskje, altså, det er ikke sikkert engang ble brukt til å være en gravplass da. Det kan være at det hadde en annen funksjon. Men hvor gamle kan de være da? Hva man ser på her? Det er vanskelig å si. Hva er det geologene sier, for eksempel? Geologene kan ikke plassere noe, fordi du vet, når pyramiden var ny, så var den dekket av kalkstein, som var sånne flate kalksteinsplater, og var en veldig helt hvit og skinnende objekt, på en måte. Men
vi hade kanske kunnat sett erosionen på dessa steinplattor men de har blivit fjärnat senare för att bygga igen bygga Kairo efter ett jordskäl på 1800-talet eller sånt Så väldigt mycket har gått tappt. Så geologerna kan inte ha så mycket att säga si om pyramiden egentligen. Men de har nu att säga si på det är någon tempel i närheten. Du har ett Serapeum som är sån tunnelsystem rätt i närheten av pyramiderna. Där är enorma 100 tons granitblocker som är fraktade in i sån supertrånga gånger. Och de är helt glattpolerat och skärt ut av en massiv steinblock med en extrem precision. Det är sån 90 graders vinklar som är helt perfekta. Du kan den dag i dag kan du liksom få en helt perfekt vinkel där. Det är helt otroligt. Ja, ikke sant? Det är helt otrolig precision där. Och så är det skrivet någon hieroglyfer på det, men som har varit extremt oprecist. Det ser ut som någon har liksom slitit med att komma igenom materialet då. Så hvis du har en civilisation eller någon som har bodd här för länge sedan, för förr istid, och så har det kommit en ny civilisation som har bodd upp på detta, så det är klart där sker det ju mycket med de tingene, för de fant någon död oxer upp i dessa boxarna, så de mente, ja, det här är gravplats för heliga oxer. Det var deras konklusion, men det stenarbete och det nivå av sofistikation som är på de boxarna och den där det ser helt extremt. Jag syns det lyser mer av funktion, att det har en funktion, att det är så enorme och så ja, perfekta då. Så men det är liksom en av de teorierna då att då är det att mänskligheten kan ha byggt det här väldigt mycket längre för och att det är ett produkt av att vi var en väldigt avancerad eller civilisationer som har thrived under tiden här då. Ja, det är ju den historien vi har om Atlantis ser vi på som en myte och Platon hämtade den historien eller fick fortalt den historien av Solon som var liksom lovmakaren av Aten. Solon var i lära i Egypt och hans Solon säger att han lärde om Atlantis av egyptierna. Och han fick beskrivet väldigt konkret han fick en väldigt konkret beskrivelse av den civilisation som blev kallad Atlantis och Egypt blev egentligen betegnet som en koloni under Atlantis under en konge som hette Atlas för ja, ett okänt antal år sedan då. Men det blir beskrivet som en civilisation som försvant efter en kataklysm. Och ja, dimensionerna till den byn och allt som det är ju den beskrivningen Atlantis är väldigt konkret men blir ju sett på som en myte eller en analogi för några andra samhällsrelaterade problemställningar eller sånt. Det är ju möjligt att det var något mer i den fortellingen. Jag syns det är en väldigt kul teori. Det är en struktur i Sydafrika som heter Rikard-strukturen som är en som heter kallas för Saharas öje som är en geologisk struktur av ringformationer som jag menar kan ha varit en potentiell location för Atlantis. För där vet man att det var frodig terräng för och det var hav helt upp till där sånting. Så ja, men det är många som har försökt att finna Atlantis location av Atlantis och det är inte det är ja ska vi säga si, en helig graal för många men det är gøy att spekulera på och det kunde förklara varför i den egyptiska civilisationen blev så extremt avancerad så fort då för de opererar alltså den mängden stenarbete dessa statuer de lagat de lagat av 100 tons steinblocker många av de några av dessa monolitterna är 1000 ton helt enorma monolitter som visst nog ska ha blivit kuttet ut med och hamre stein mot stein. Alltså du kan pröva göra de tingen där själv med stein, som dolomitkuler. Du efter fem hamrar så är händerna basically helt sån ödelagt och skallen din dirrar. Och det här vi snackar om en bronsålderscivilisation. De hade kobbermeisler. Och jag har sett experiment där de prövar att genskapa dessa steinkuttemetoderna de brukte och det tar tid alltså. De har lagt brons, de har lagt kobbersager och sager där de bara pösa på stora mängder vatten och det tog liksom 4 dagar att komma 5 cm ned i en sån steinblock. Men grejt alltså man har du har också andra mekanismer där de brukar vatten och expander och trä
tremeisler eller tresjuger og får de til å ekspandere og sånne ting. Så helt klart, det var mye avanserte metoder de brukte, men klarte de virkelig å kutte 2 tons steiner, så 2,3 millioner 2 tons steiner antart minutt i 20 år, den stabiliteten, den logistikken som skal til for å gjennomføre det arbeidsforholdet der, den motivasjonen som har eksistert for å få det der til, og den presisjonen som slutsresultatet er, Egypt, altså pyramiden i Egypt, er etter å ha plassert 2,3 millioner steiner, så er, og det er på 52 000 kvadratmeters base, enorm grunnflate. Toppen av denne pyramiden er på under 2 centimeters avvik fra det perfekte midtpunkt av den basen. Du skal ikke gjøre mye feil på første etasje, andre etasje, tredje, fjerde, femte, sjette, til opp til, liksom, jeg vet ikke hvor mange lag der, over 100 lag med stein, før det, den toppen ikke treffer helt. Da. Den er jo sannsynligvis perfekt, men så må jeg kjøve et måte. For det kan ikke være ekstrem perfeksjon. De kan ikke ha misberegnet det, for det, men, det må jo være tidens tann som også har... Ikke bare det, men den er også posisjonert sånn at den retter mot True North. Så de må ha vist at jorda var rund, de må ha vist at, altså hvis det ikke er tilfelle da, men det virker litt forsøkt at det er tilfelle, fordi den er plassert, det er en matematisk presisjon på det bygget, som ikke er helt overensstemmelig med en bronsealder-sivilisasjon. Men en matematikk, for å bygge noe sånt, så må man vel ha utviklet en viss form for matematikk? Ja, det er klart. Og geometri? Ja. Som ikke eksisterte da, eller? Jo, altså, man vet jo at de hadde jo kunnskap om geometri, og sannsynligvis ganske mye kunnskap. Man blir jo stadig overrasket over hvor tidlig ganske avansert matematikk fantes. Men igjen, kanskje noen av disse prinsippene har blitt nedarvet. Kanskje noen av de har... Hva faen regnet de på? Hvor skrev de ned de her svære regnestykken sine? På steiner og sånn. Hæ? Nei, det er ganske utrolig. Det er ganske utrolig. Ja, men, tenk det. Vi gjør beregning. Altså, det er ikke noe med å gå ned og notere noe eller noe. Nei, det er jo. Ja, nei, det er... Det fantes blekk eller blod, eller hva faen de skrev med. Det er også... Du har også et tempel som heter Osiris-tempel i Abydos, som også er litt sør for Kairo, og der ligger ganske nær Nilen, og det ser ut som da, arkeologene sier at det ser ut som de har gravd det ned i bakken, da, tempelet. Men geologene, når de ser på det, så sier at nei, det her er ikke gravd ned i bakken, for de må si at det er gravd ned i bakken, for da ble det bygd for liksom 4000 år siden. Det er Nilen som har avgitt sedimentet lag og bygd seg oppover over 12 000 år, kanskje. Så det er kanskje et ekstremt mye eldre bygd. Så det kan være at Egypt er en overlapp, 2 overlappende sivilisasjoner i 2 helt forskjellige tidsfaser, hvor den ene sivilisasjonen har bygd helt enorme byggverk og gjort helt fantastisk steinarbeid, eller kanskje til og med at det har vært en nedarving av noen type teknologi, noen type kunnskap som ikke vi er klare over. Og så har det mye gått tapt. Kunne du ikke bare skrevet noe inn i den jævla pyramiden? Han bare gitt oss både noen hint. Ja, det hadde vært. Hvor vanskelig er det liksom, å signere noe da? Jeg så en video for i dagen, også fra pyramidene i Sør-Amerika. Du kan stå foran den der Chichen Itza i Mexico. Aztekepyramiden, hvor de har laget en sånn figur av Quetzalcoatl, denne guden deres, slangeguden, som går ned i trappa. Du kan stå foran trappa og så klappe. Og da kommer ekkoet som blir laget av den steintrappa opp der, den lager lyden av en fugl som skal være denne fjærkledde Quetzalcoatl. Altså, for å kunne få til den lyden, altså ingeniørkunsten i å få det ekkoet fram, altså du må... Hvordan får du det til? Altså, det er en helt sinnssyk akustikk, da, og kunnskap om akustikk og lydresonans, og det skal du planlegge før du begynner å sette steiner på flere tonn. Du må prøve å feile, da, eller? Ja, ikke sant? Du kan ikke liksom, etter du har bygd pyramiden, bare aligne den litt mer dit, og der får vi... Det er noe... Eller art på accident. Ja, det er litt spesiell accident. Samme i Grand Gallery i Store Pyramiden, når du kommer opp til Kongens Kammer der, så er det en sånn passasje opp der, jeg har vært der en gang, og der er det helt fantastisk akustikk. Det virker som det er lagd med formål om akustikk og liksom resonans. De har jo også funnet ut at pyramideformen, det var en artikkel som kom ut for en stund siden, forskningsartikkel, hvor de funnet ut at pyramideformen er helt perfekt for forsterke elektromagnetiske bølger, eller en form for elektromagnetisk resonans inni pyramiden. Da.
Ja, det er sinnssykt. Og det er liksom kanskje tilfellig da, men kanskje ikke. Men det er så mange spørsmål. Det er vel en grunn til at det sikkert er vel en av de tingene som vi har laget mest dokumentarer om hvordan bygde. Det er jo et spørsmål, ja. Men er det noe bra, er det noen som på en måte har kommet lenger enn noen andre der? På en måte hvordan man har greid å bygge de grønne der? Nei, altså, det er jo et munnhuggeri, det er blant forskjellige sider av to saken. Du, ja. I Libanon så har du et tempel som man mener er romerne har bygd. Da. Mange, sånn som Graham Hancock, mener at romerne har bygd opp på et eksisterende tempel, et sånt Temple of Jupiter eller noe, heter det. Der er det 1200 og 1000 tons steinblokker som er heist opp over, først kjørt opp en bakke over 500 meter langt, og så heist opp 10 meter opp i lufta. Hva sa plass? 1000 tonn heist opp i lufta. Altså, hvordan da? Ja, ikke sant? Og hvorfor skulle en steinaldersivilisasjon eller bronsealdersivilisasjon, hvorfor velger de å bruke 1000 sånne steiner? Det er ikke, da gjør de jobben veldig vanskelig for seg. Ja, ikke sant? Hvordan skal man... Ja, så ser du at romerne har bygd opp på dette da. Og romernes arkitekt, romerne, de har jo fornuftig størrelse på steinene som man kan sette på plass. Og de var jævlig flinke ingeniører, men de har ikke brukt 1000 tonn steiner. Absurd, så noen før det har brukt veldig, veldig mye tyngre steiner. Og det samme det er det jo Graham Hancock argumenterer for i Sør-Amerika, alle disse steinveggene og sånne i Cusco og i Peru og sånn, der ser du veldig svære sånne polygonale steinblokker som er, hvor steinene er liksom, sømmene er helt perfekte i og har flere flater som da er, liksom, sømmene er perfekt sammen. Noen steder så ser det ut som steinene nesten har vært myke når de har blitt plassert, altså de har liksom satt seg inn i hverandre, og du kan se sømmer hvor steinene er liksom, ja, det ser ut som de bare har fylt inn i hverandre sprekkene på en måte. Så da har vi ikke tørt seg inn. Spesiell. Og så ser du spanske kolonister som har bygd opp på det igjen da, senere, med mye røffere steinstruktur. Da, men da har vi ikke tørt seg inn på Amazonas en gang. Nei, altså på en måte all faenskapen som ligger inni der, og som vi ikke vet. Vi vet jo ingenting om Amazonas. Det er jo kanskje det mest spennende stedet på jorda. Det er jo Sibir, kanskje? Sibir, hva er det som er der da? Nei, jeg vet da faen, jeg vet ikke om det er isen i Sibir da. Jeg tenker bare jeg har blitt fortalt hvor svært, jeg prøvde å fortelle meg hvor svært liksom, på en måte, ødemarken i Russland er, og Sibir og sånt. Han bare sa, det var en som var litt uenig som var nabo, han var født i Sibir da, så han sa bare sånn, da skulle han på jakt, og da er det en togtur fra en eller annen storby, som da varer i flere dager, på ekspress, langt, langt, langt inn. Så, og derfra inn så er det bare, det er ingen connection. Du reiser i dagesvis derfra inn utover, og du ser, du er ute i villmarken, kan være ute i måneder, flere år, uten å møte noen andre mennesker. Altså de distansene der inne er så enorme, at det er så vanskelig å fatte. Og så fortalte han om jævlig mye vodka da, selvfølgelig. Ja. Men det jeg tenkte på, når eller hvis ting begynner å smelte veldig i de trakter, så er det jo veldig mye som dukker opp, og det er vel også, de finner jo faen meg det sånne der pelskledde dyr som er frosset ned, og det er jo helt sinnssykt hva som dukker opp i permafrosten her da. Ja, jeg har ikke hørt så mye om det, men det høres jo logisk ut. Ja, du så jo denne ulven i fonten også, Jant. Her så du ikke det? Den der ulven som, du kunne nesten klappe den da. Det var jo det er så godt bevart. Ja, pelsen var hel, og de har funnet mammutter altså, på en måte, for du nesten kan stryke pelsen. Så det er helt ekstremt. Det er sånn der, med selvfølgelig utrydde arter da. Men det med det med Amazonas og sånt også, det er liksom hva vi vet. Der har du kartlagt med radar og sånn, hvor de ser at her har det vært enorme byer. Ja, var det antallet populasjonen de mente den ene byen hadde hatt, kanskje så mye som, var det 10 millioner eller flere millioner mennesker bosatt i en by. Og de mente at det kunne være liksom fullt på høyden med liksom store byer i Europa på visse tidspunkt også, men også kanskje totalt snakket de vel om at det var millioner. Ja, kanskje totalt. Men en enorm mengde mennesker som skal livnæres da. Ja, fy fader. Og infrastruktur. Og mente også at det fantes en måte på å gjøre den elendige jorda i regnskogen fruktbar, at de hadde en eller annen sånn metodikk på det også, at de lagt sin egen. Men det er de der konstruksjonene, der finnes det masse bilder altså på, hvis man googler Amazonas og sånne der uforståelige gamle store bygg. Ja, de har noe som heter LIDAR, eller noe sånn bakkepenetrerende radar, hvor de ser, ok, her har det vært ganske mye, det er mye arkitektur da. Ja.
mye som ikke gravd opp. Veldig, veldig, veldig mye som ikke gravd opp. Jeg tror han var sånn at Amazonas liksom der vi kan få flest svar, fordi nå graver de opp, eller de hogger ned så jævlig mye av regnskogen for å lage sånne sojafarmer. Og da kommer det så utrolig mye fram av ting man ikke har sett fordi trærne dekker over. Det vilt, ingen som har noen interesse der, liksom driver og styrer og forsker inn i der. Så da det, jo mer det hogges ned der, ironisk nok, jo mer finner man ut av ting som faktisk har vært der, da, som bare stiller sånn, her, hvordan faen, liksom... Hvem som har bodd her? Ja. Det er ganske vilt, altså. Ja, det er veldig vilt. Ja, du, hvordan sånn er det med stemmebåndene dine nå? Det begynner å varmes opp nå, jeg er klar nå. Vi er jo gjennom hele menyen vår her, da, på, etter 3 timer og 15 minutter. Det passer bra å runde av der. Er, det er lengre står respekt av det. Ja, det er bra det. Ja. Det var gøy. Er ny rekord, det er podcast-rekord. Ja, kult. Ja, nei, men det var veldig hyggelig å ha deg på besøk her og lære ja, fra denne deilige, svære menyen. Ja, kjempehyggelig å komme, det var veldig morsomt. Jeg lurer på hva jeg skal kalle denne episoden her, liksom sånn, ja. På en måte ved siden av navnet ditt og titlene. Det er jævlig mye ting jeg må hive på her. Kanskje, skal vi si, nei, jeg vet ikke. Budskap fra... Det er min jobb. Nei, du skal slippe å tenke på det. Yes. Er det vi får hive på litt sånn linker og sånt i episodebeskrivelsen da, til liksom, litt sånne resources og litt sånne ting du ja. Kanskje har. Ja. Så må vi få til mer prat neste gang. Absolutt, da. Absolutt. Må vi dra med Henningsverden her også. Gå i dybden på kanskje et av temaene. Eller, liksom. Ja, så får vi prøve å få det å ha på seg, å koble de her røykvarslerne opp i taket her og få fyrt opp noe... Alternative stoffer. Ja, låse dørene og håpe ikke Securitas kommer inn her. Yes, ja, det var hyggelig det. Tusen takk for praten da. Selv takk, veldig hyggelig.